Skål da. Vi begynner med skål. Takk for sist. Vi la ut en liten teaser I sommer da. Da rant jo faen meg inn med meldinger. Altså når jeg satt opp på den der, det må jeg si, sinnssykt deilige takterrassen din opp på I Vika. Ja, Øppelvika som jeg kaller det. Det nei takk, det var veldig hyggelig det. Det rant litt inn hos meg også. Det som var gøy I dag var jo når du postet at vi skulle ha podd. Så ja. Jeg har jo et jødisk etternavn også. Ja. Så var det jo liksom, her skal du snakke om Israel og Palestina. Oh, ja. Så den har jeg fått I dag. Det kunne jeg... Ja, da har de kommet rett sted. Vi skal gå I skikkelig dybden vi av Israel og Palestina der. Skal vi ikke det? 2-3 timer, begynne der. Jeg tror jeg skal holde meg unna. Det blir maks 2-3 sekunder. Og jeg tror vi ferdig alt. men kobler, altså folk kobler det og vil ha deg til liksom mene noe om det? Nei, ikke helt tatt. Det jo bare fordi jeg har et jødisk etternavn. Ja. Og en på min kalde venneliste bare koblet det og lurte på om det var det vi skulle snakke om men du, har du jødiske aner da? Altså I min familie så altså, det jo bare etternavnet som henger igjen men det har jo aldri vært noe religion eller noe, det har aldri vært et tema alle menn I Goldenheim-familien har forud så det har ikke vært det har ikke vært noe bar mitzvah her. Ikke sant? Nei, det der forhudgreiene, det jeg snakket med en som hadde snittet eller fått kappa av forhuden. Og det var, han var så sjokket over at jeg var så sjokket over at han ikke hadde... Altså, han hadde vunnet. Ja, ja. Det var sånn det skulle være. Jeg synes det var litt spesielt, fordi sånn den der forhuden for meg jo måtte fjerne den. Det ville jo kompromittert pikken min. Det jo 2 minutter I podcasten, vi I gang med pikkprat. Det bra. Og vi I gang. Ja, da vi I gang. Som alle gjestene lurer på. Ja, vi I gang. Ja, vi I gang. Ja, nei, men så hyggelig. Forhuden ja. Intakt. Ja, forhuden her også. Det shout-out til alle dere uten forhud også. Vi glad I dere også. Og til halvparten, nei, det ikke halvparten, kanskje 20%. Jeg lurer på en kvinnelig lytter med episoden her for. Vil du hive ut et estimat? Nei, det tør jeg ikke. Jeg tror det og det kan jeg helst å si med en gang. Skal jo hilse fra kjæresten min og si takk for sist. Og som hun sa på veldig sånn fin Molde-dialekt, han var mye kjekkere enn jeg hadde sett for meg. det var hyggelig å høre. Så kudos til deg. Det var en som gjest her, som trodde jeg var, og kompisen hans var helt skråsikre på at jeg var maks 1,75 høy. Ja. Kanskje 1,70-1,60. Så det et eller annet med den stolen her, at jeg ser... Ser jeg så lav ut I podcasten? Ja, men jeg ble også helt sjokket over da jeg møtte deg. Altså, det var jo også noe vi diskuterte. Har vi møtt hverandre før? Jeg husker det. Jeg tror ikke du husker det. Ja. Nei, garantert ikke. For det var jo liksom rett på klemmen og hyggelig å se deg. Men så tenkte jeg liksom, faen har jeg sett den før da? Men høyden din jo helt sinnssyk I forhold til det jeg hadde sett for meg. Ja, hvorfor er det, for da ser du det kamera... Ja. Utsnittet her, og da ser jeg, så det kanskje, man sitter litt oppreist, eller? De sier jo at det kameraet legger på 10-15 kilo, men det tar bort 10-15 centimeter hos deg I hvert fall, det kan jeg bekrefte. Ja, men det bra, altså jeg tenker jo alltid sånn der, hvis man kjekkere virkeligheten på bilder på Instagram og på podcasts, det heller den veien, den andre veien da. Absolutt den veien, det skal jeg ha for. Gratulerer. Og skål igjen, ja. Vi sitter her med, dette her champagne fra Gyda Oddekalv. Politiker, svar innom her. Hun drikker jo ikke alkohol, men hun ga meg en champagne. Så det den vi sitter og drikker her nå, heter det Gyda. Så vi satt jo på takterrassen din, og da la vi ut en liten story, og da flommer inn bare, fy faen, nå blir det fest, og jeg tror sånn, gutta var veldig gira. Jenten var sånn, herregud, dette blir litt for vilt. Så det var... Så fortalte du så jævlig mange bra historier oppå. Jeg husker jeg satt og noterte, og så tok jeg opp de notatene før vi møttes I dag. Jeg skjønte ingenting av mine egne notater. Det var bare sånn løse tråder overalt. Ja, jeg var vel også veldig på det at nå skal jeg gi deg indre filet-historiene. Men dessverre kan vi ikke snakke om det I podcasten. Ja, for det litt den der... vi jo 82 begge to. De fleste I vår, du født fra 1980 til 1985, vet jo hvem du og husker jo den tiden. I hvert fall du fra Østland og Oslo-området. Så det husker man jo det veldig godt, og trygde kontoret hele den biten der. Og så var det jo, skal vi si, var det medien og journalisten her? Du var liksom borte fra rampelyset en periode. Ja, og det jeg jo fortsatt, og det jo veldig deilig. Jeg føler jeg har på en måte, jeg har jo ikke det utleverings- eller eksponeringsbehovet som jeg hadde back in the days. Så det veldig deilig å ha et,
leve et normalt, voksent liv med min kjære, tilbaketrukket fra rampelyset. Det er jo jævlig hyggelig at du er her da, at, for jeg maste jo litt på deg 2019-2020 tror jeg om å komme, og da var liksom, dette er helt nytt, og du visste jo ikke hvem jeg var, og... Ja, nei, det var hyggelig det, men da hadde jeg jo, det var liksom, man var jo permittert fra jobb, jeg hadde en, et lite samlivsbrudd med min kjære på den tiden, så det var et sånn, jeg var ikke helt i modus for å stille, bank i bordet, nå er jo vi sammen og har vært det snart i 9 år. Koselig. Det er koselig. Suveren dame, det må jeg bare si. Vi hilser tilbake igjen her. Altså det er det en shout-out til Helene? Ja, det er en shout-out til Helene. Hun fortjener det. Og jeg var jo så heldig å ramle inn på narsspillet ditt også i sommer, og det var god service. Altså, ramla inn, du var vel be å arrangere det? Hvis det er lov å si. Ja, nei, vi kan ta, når vi begynner å få litt formen her, så skal vi sikkert gå inn på den narsspill-historien der etter hvert. Og sånt. Også, det skjedde jo mye interessant der, men... Nei, det var litt det der med å trekke, altså du sa at du hadde veldig eksponeringsbehov før, så det var da et brått tidspunkt hvor da bare Sverre tenker sånn, nå holder jeg, nå trekker jeg meg tilbake igjen, eller var det bare sånn gradvis overgang? Ja, altså det eksponeringsbehovet kan du jo, holdt på å si, det hadde jo også med mine andre behov på den tiden, ja. Som var alkohol og rus, ja. Hvor man er... Altså, jeg var jo ganske høy på det 24-7, holdt jeg på å si. Altså hver dag, hele uka? Nei, ikke hver dag, men jeg var jo det som kalles en... Jeg var jo på denne rehaben i USA. Mm. Kallet det min diagnose er at jeg er en såkalt binge drinker. Så når jeg først setter i gang, så gir jeg meg ikke før begge lysene, lysene begge ender er brent. Ja, ikke sant. Så totalt. Så... nei, altså etter rehaben, når man, altså, man har jo blitt voksen, fått litt mer selvinsikt og ikke minst selvrespekt, kan man også skyte inn der, så nei, det er klart det er mer behagelig å ha bena planta på jorda. Ikke minst en voksen jobb, en fantastisk kjæreste, et sånt bedre nett rundt meg da. Jeg har ikke noe inntrykk av at du prøver å riste av deg på en måte, at det henger ved, det virker som en veldig ferdig og lukket kapittel, og har ikke noe problem å prate om det i privat, altså sosialt lag og sånt. Nei, altså, det skulle tatt seg ut hvis jeg, altså det er jo absolutt, det blir nok noen klisjéer her i dag, men den klisjéen at jeg har vært med meg til å forme meg som den jeg er, det har du jo absolutt, og jeg har null problem med å fortelle om den fortiden, eller det livet der. Det minner jo Google meg på støtt og stadig. Jeg er jo... Hvordan da? Nei, altså, man er jo ute med... Jeg jobber jo... Nå er jeg jo salgsjef i Fullsjegruppen, og der er man jo ute med store... Eller jobben er jo pleie og tilrettelegge for events, for store kunder, eventbyråer. Og det er jo klart når man er ute og har litt wine og dine med kunder, at etter et par glass så kommer det jo frem at de har googlet litt. Så da må man jo bare eie de historiene, og folk synes jo det er... Altså Google er jo, de har jo bare plukket opp en lav prosent av det som har skjedd. Det er jo litt sånn reft det du nevnte, men det jeg fortalte deg i sommer, som ikke er på Google, det er jo det som er gøy. Ja. Men det er ikke det jeg er her for å snakke om i dag. Det kapittlet er sånn, og som jeg også sa, alle de podcastene jeg takker nei til, er jo fordi jeg lukter lunta om at her vil du jo bare ha et trygdekontoret 2.0, på en måte. Er det mange som spør, er sånn fortsatt jævnlig? Ja, relativt. Jeg behøver ikke å oute noen av de podcastene, men... Ja, det må du bare gjøre. Men det er sånn... Ottar har vært på. Ja, men det, altså, den kjemien med de gutta var ganske dårlig. Har du vært på podcasten, Ottar? Jeg har vært på Ottar. Har du det? Da, research min suger, altså. Jeg hadde ternekast 2 til deg der, men nei, altså jeg har vært på Fladseth 2 ganger, og han, altså du merker jo at han vil inn på, ja, inn på juice der, men jeg har jo ikke noe å vinne på det, og det er jo ikke den jeg er lenger heller, på en måte. Det er jo klart jeg tar meg en fest og kliner til en ny og ned, men det er en kveld, og så er det ikke noe påfølgende dag 2, 3, 4,
og så videre. Vi skal kanskje sette deg, for det er jo noen nysgjerrige gjester som kanskje også ikke sitter i den her jævla ring en Oslo-gryta og får med seg alt hva som skjedde på Cosmo. Var det Cosmopolitan eller Cosmo det het? Der du var styret. Det var Cosmo da jeg var her. Cosmo. Det heter jo, altså det har jo hatt en lang fartstrid det stedet, det heter jo Cosmopolitan først, på tidlig, altså rundt 2000 og, ja, 2000, tidlig 2000, så ble det Maiso Vika, og så ble det Cosmo. Mm. Og der var jeg vel klubbmanager fra 2006 til 8-9-ish. Det var hotspotten det, i 2-3 år der. Ja, det var jo et fenomensted. Før det så var jo ikke Oslo like utviklet. Du hadde jo Rosenkrantz gate, det var jo det som jeg alltid egentlig. Og så kom dette stedet i Vika. Selvfølgelig hadde du jo sånn Odeon i Hegdalsveien, men du hadde jo ikke Jungstorget da, som like utviklet som det er i dag. Soli Plass, der hadde du barbeint og et par andre sånne høl i veggen. Det var jo ikke altså, utelivet i restaurant. Ja, men det nærmest da, forstår du hva jeg mener. Det var jo ikke like utviklet som det er i dag. Så Cosmo var jo et fenomensted, og da var jeg vel 24 og var klubbmanager. Det var ID26 for å komme inn, så jeg var jo liksom kastet ut til ulvene der. 1000 pers inne og 1000 pers som stod utenfor og skrek etter å komme inn. Så det var jo det var mitt nærmeste jeg har vært å være rockestjerne. Men fy faen, det var 24? 24, ja. Altså, hvordan kom du dit da? Altså, hvordan kom man å bli en sånn klubb-portvokter? Jeg ble jo litt sånn headhuntet til den stillingen. Jeg hadde jo allerede begynt å arrangere litt fester og hadde vært i gamet et par-tre år. Og det hadde gått greit det, men de ville liksom ha et ansikt utad som kunne ta den støyten og ja, stå i døra, ta vare på kunder. Men jeg bodde jo da et par steinkast unna i Vika, og det har jeg vært veldig lærende med. Jeg drakk meg full for å kalle det tørre å dra på jobb, og stå i den døra der, det var et massivt trykk. Så ja, jeg var jo med på festen fra åpningstid og til langt. Men du greier liksom å gjøre jobben din og operere. Har du begynt å champagne-rape alt? Ja, champagne-rape er full gang. Jeg hadde en inne her i år, skjønner du? Ja, altså, jeg håper jeg de setter kamera over på deg. Ja, nei, men går jo nesten sånn i... Jeg går ikke fullstendig Oscar Westlin her og begynner å rape inn i mikket, men noen sånne litt høflige champagne-raper, det tror jeg faktisk lytterne begynte å bli vant med. Vet du, ja, dette blir jo nesten som en julebord-podcast her, faktisk, når det kommer ut. Ja, det nærmer seg jo... Ja, det kan du ta etterpå når det kommer ut, men ja. Hva da? Nei, når er det du kommer ut? Oh, ja, det vet jeg ikke. Det kommer kanskje om noen uker eller åpent ut i november. Jeg har god tid. Ja, det er det samme her. Men det var jo, hvor var vi på? Nei, vi var på Cosmo. Ja, 24 år. Ja. Altså på den tiden så var jo, det jeg føler i dag, da, så har jo kommersielt utliv har jo stagnert litt. Okay. Det er jo ikke, du har jo noen som er stayers, da, sånn som nå på vestkanten, da, som jeg kaller det, representerer, hvis det er lov å si det. Ja, ja. Så har du jo sånn Ivy, Beatrice, som har kommet for å bli, men... De går jævlig bra, eller? Det går dritbra, ja. Etter hva jeg har skjønt. Men det å drive kommersielt utliv, da, eller nattklubber, i Oslo kontra andre land, er jo... Du har jo ikke sånn table service, hvor du kan bestille bord og flasker og holde på til 5-6 på morgen. Sånn, for eksempel da, i Ibiza så går DJ'en på 8 på morgen. Du har jo da fredag, lørdag, kanskje litt torsdag også, hvor du skal tjene pengene dine mellom 12 og 3. De kuleste kommer jo liksom klokka 1 etter forspill, så det er jo altså, lite nåløy da, hvor du skal tjene pengene dine på. Ja. Og husleie er den samme hele uka. Du betaler jo ikke husleie for torsdag til søndag, holdt jeg på seg. Og det er jo bra adresser disse stedene ligger på. Ja. Men det er jo, men altså, er det fortsatt sånn, jeg tenker sånn alltid, altså, fordi de her kjappene bytter jo navn og holder kanskje inn 3-4 år, jeg tenker sånn, nei, dette er hvitvaskingsbuler hele gjengen. Altså, det er bare, det er min sånn automatiske fordom fra gamle dager da. Ja. At alle som driver utelivsbransjen, det er hvitvaskingsmaskiner. Ja, det var nok, altså da jeg begynte å jobbe ute, så levde jo den svarte coveren. Så dette er jo foreldre, så
Jeg dro jo med meg noen munker med sedler hjem back in the days før man for alt var cash I døra. Ja, så coveren var jo cash, og det som var vanlig var at man arrangerte fester, og så satt man igjen med en prosentdel av coveren, da, og litt av barn og så videre. Men nei, det mer krav på det nå, at hvis du en partyfixer, eller jeg hater det, den betegnelsen, partyfixer. Ja. Jeg jo, ser på meg mer som en promotør. Ikke sant? Men I dag har jo alle disse enkeltmannsforetak eller AS som de fakturerer, da, så det finnes jo ikke svarte penger lenger. Det nesten utøvende, eller så å si helt dødt. Ja, altså det, jeg skjønner ikke, det vel knapt mulig lenger, for da hadde du med deg, for da har du med deg all cashen hjem, og bare teller opp og strikker rundt stedderen og var liksom... Ja, det var sånn nivå for Wall Street-scene der. Nei, det var ikke det. Så mye penger var ikke. Men, Hvor mye kom inn på en kveld da? Nej alltså då jag nämnde kunde alltså sån allt från över 10.000 till 30 kunde man ta på en god kväll. Mm. Då jobbade jag med andra folk också. Ska inte outa det så fort men det var pengar att tjäna I vart fall alltså du är I tidiga 20-årene. Du I vart fall för min del jag hade ju inte nå egentlig ikke noe sånn mål og mening med noe. Jeg ville bare kose meg, ha det gøy. Og det å kunne dra hjem fra byen med ja, gratis skjenk og noen tusenlapper var jo bare pluss det. Det rart å se tilbake på 20-årene, ikke det? Sånn der, den bekymringsløsheten, og den, skal vi si, så mange menn kanskje, for å generalisere litt, da, altså det kommer med forpliktelser og at livet begynner å bli seriøst, og at man begynner å se at voksenlivet bare sniker inn på seg, så kommer jo også sånn en porsjon angst med jevne mellomrom, men det jeg vil tro liksom, med mindre som har en veldig ballast, så de fleste 20-åringer kjenner jo veldig lite på den angsten som 30-40-åringer merker på senere I livet, og at det bare sånn, det en sånn bekymringsløs, herlig tid. Da. Det rart å se tilbake på. Ja, nei, det altså... tidlig 20-årene angst visste man jo ikke hva var og det litt sånn med min historie også når det bikket litt over for min del og jeg virkelig hadde angst for det, den kom jo nå så inn I helvete på slutten der jeg vil og da si at, hvilket år vi da? Ja, 2014 da ja. Men psykisk helse det visste man jo ikke hva var nei. Det var jo altså Jeg hadde nok hatt, det hadde nok vært litt annerledes I dag og kalle det komme ut med at man hadde det jævlig. Da. For det var jo liksom min utfordring, var jo at jobben min var jo å sørge for at alle, kalle det gjester rundt meg, hadde det bra. Mens jeg hadde det jo helt jævlig. sånn virkelig jævlig. Ja. Men det var jo liksom lage med smink og en justering, det, så hadde man det jo til synlig at den bra igjen. Men det... Det gjorde jo vondt på innsiden der, en periode. Nå snakker jeg om de siste årene, altså, altså sånn fra jeg var 27 til 32. Ja, da begynte det jo vondt. Ja, da var det sånn, igjen den binge-drikkinga startet onsdag, torsdag. Altså null søvn, altså kanskje jeg dubba et par timer da, men så å si full pinne I 60, 70, 80 timer til jeg var helt ferdig. Det å brenne lys I begge hender, og det sånn dør man jo, rett og slett. Ja. Men gjorde du det samme da, så var det som den samme type klubb, promoteringen, utelivet, festing, kjøret? Ja, det var samme greiene. Jeg har jo alltid hatt veldig frie tøyler I jobbsammenheng. Og jeg, altså, det var jo ikke noe, igjen, psykisk helse var jo ikke noe tema. Og jeg var jo, det jeg var god på var jo å leve dobbeltliv. Og fake it to make it med at jeg til synlaten hadde det helt topp med det der dumme gliset mitt. Og så alltid altså, hyggelige folk rundt meg. Det kvernet godt på innsida, det gjorde det, altså. Men var det noe som også fikk det til å bikke da? Altså, var det bare, slett bare slitage og alder, eller var det liksom på en måte noen sånn enkelthendelser som bare sånn, ok, faen, nå begynner det å... Ja, det enkelthendelsen, skudd I Sarajevo, hvis det går an å si det, det var jo søsteren min, som jeg har et nært forhold til, som var veldig sånn, hvordan går det med deg, Sverre? Hun har jeg jo på en måte vært ærlig med hele veien. Og så var det jo...
Hun har jo en sønn, min nevø Max. Shout out til Max. Den har han ventet på. Han, jeg har jo ikke barn selv, så han jo min hjertesten, hvis det lov å si det. Og hun var jo veldig på det at skal du fortsette å ha kontakt med han, så kan du ikke holde på sånn det. Det var et lite sånn ultimatum. Og da var det veldig lett å se seg selv i speil og skjønne at det en sånn person vil man jo ikke være. Så da ble fatteren kalt inn på krisemøte, fløy inn fra Tyskland, og så var man jo... Intervention? Ja, altså, det var en intervention som jeg hadde invitert til selv, på en måte. Så veldig greit, det var ikke noe sånn som du ser på film, hvor du sitter 10 pers i stua og leser opp fra et, ja, fra et notat der. Mm. Den holdt jeg for meg selv. Men da var det jo der likte jeg fatteren godt, da var det liksom bare å google best rehab in the world da, og uka etterpå så var jeg der, så jeg jo enormt ydmyk og takknemlig for at jeg fikk den muligheten, for det er jo ikke folk, altså, det hadde jeg jo ikke tatt for gitt at skulle skje på en måte. Men det var i Malibu. Hvorfor drar, nå høres det som når jeg bare snakket med deg og Bertrand, da, som også var på rehab, altså drar man, er det bedre rehabber borte i USA? Har de bedre erfaring med dette greiene her? Ja, det, altså i Malibu så er det jo big business, og det handler jo mye om klima, og så er det jo et steinkast under Hollywood, hvor la oss bare si at disse stjerner der lever jo et ganske hardt liv, off camera. Ja. Så det har vel en sammenheng med det, men nei, det var utrolig proft, bra opplegg, og jeg var jo veldig motivert for å altså, jeg var jo veldig lettet da jeg kom over dit, for jeg ville jo virkelig slutte å drikke og ruse meg. Det var jo å bli kvitt den angsten. Det var jo et nytt liv som åpnet seg der. Jeg har jo holdt på siden jeg var 16 til 32, mer eller mindre non-stop med fest og rus. Kroppen tåler da, det er helt vilt å tenke på. Ja, jeg var jo en søpplebøtte innvendig, rett og slett. Ja, men altså bare den der restitusjonskraften som er en 10-åring og 20-åring, bare sånn at du kan slite deg ut og liksom drikke så hardt, og så ruser deg på andre sterke ting også, og likevel bare... så er du fit for fight kanskje liksom 24-36 timer etterpå da. Det er faen meg helt vilt. Ja, nei, det altså mye av når du kommer inn på den rehaben, så handler det om at de skal kartlegge meg som person da, fortell din historie. Og da var jeg ærlig med det, og de var jo veldig sånn, det er jo nesten et mirakel at du er i livet. Så, men er det sånn som du ser det, sånn som du får portrettert på dramaserier og filmer, og så ser det ganske likt ut, sånn metodikken og hvordan prater du? Rehaben, ja. Og ja. Du, det er akkurat sånn som du har sett på film. Ja, og du noterer verden. Dagens første champagne burp på meg. Nei, det er akkurat som du ser i film. Det handler om er jo å sitte og altså, de sier jo det at du skal ikke dra fra en rehab med hemmeligheter. Alt skal komme ut da, i disse sirklene. Fy faen. Så jeg hadde jo ikke noe problem med det. Nei. Jeg gikk jo litt sport i å dra på drøye historier der, selvfølgelig. Så klart, jeg sjekket jo en der med den der transetettisen David Hasselhoff på magen her, så jeg var jo en karakter, for å si det sånn. Det gikk jo i et år om han norske nordmann på Promises, som var det stedet jeg var på. For man er jo på sånne A-møter i lokalområdet, og møter folk fra andre rehabber og folk som bor i området. Så man omgås jo folk, og da det blir jo fort noen hundre selfies med de tatueringene der, eller ble det. Men, altså, men når du så eksponerte, festglade, ekstremt utadvendte, ekstroverte folk samles på et sted, altså, hvordan faen greier man å holde seg unna fristelser og moro? Liksom? For det blir jo en sånn trykkoker med folk som egentlig kanskje har bare lyst til å ligge med hverandre og feste med hverandre, bare sånn være helt... Ja, altså... På den rehaben så er det jo, det er veldig greit, for du er jo, det er full lockdown. Du har jo ikke mobilen din.
Det er jo gated, og det er jo maks, hva var det, 14, 12 eller 14 klienter. Ok. Og du har jo ikke noe, det er ikke sånn at, hei, jeg går på kiosken og kjøper meg noe. Du er inne på den rehaben. Mm. Skal man på utsiden, så blir man jo kjørt i sånne suver, og det er vakthold, det er... Ja. Det er ordentlig opplegg. Men mye av greia, jeg var jo motivert for å være der. Jeg vil si at over halvparten var jo ikke det. De var jo sånne trust fund kids, eller, okay. eller kall det kjente folk som ikke ville være der, men som måtte dra dit for å ja, redde noen relasjoner her og der, på en måte. Så, så jeg var der jo med, ja, med holdt på å si, riktig intensjon om å bli et bedre menneske. Og, hvor lenge var det? Og clean. Selve rehaben var en måned, og så... Det er ikke mer, jeg så for det er et halvt år. Jeg, jo, ja, men jeg var der jo på sånn aftercare-program i et par måneder, og så flyttet jeg jo, måtte jeg inn og ut av landet for å, på grunn av visum, og så var jeg der i tre måneder. Så jeg var der et halvt år totalt, da, og var i det... miljø, og det er jo, altså LA, det er jo en by som kan virkelig spise opp levende, men det er jo også en by der lettere å være sober i, i og med at det er en kul greie da, å være sober der, det er mange som er det, så for meg å dra rett tilbake til Oslo etter den rehaben, det hadde jo vært å skyte seg selv i foten, for det er jo ikke noe, det er jo ikke den samme, altså, det er jo, vi har jo ikke noen tradisjoner for dette i Norge på samme måte med det å være nykter. Selvfølgelig, du har jo AA og sånn her, men altså, for meg er jo dette AA-greiene, det var superbra å være med på det, men det, er, det blir for sektlignende for meg, altså. Det gjør det. Hvordan da? Nei, altså... nå føler jeg at jeg kanskje tråkker på noen tær, men det, det er med å følge disse stegene, og ha en sånn sponsor, og alle disse... Altså jeg føler holdningen der da, er jo at hvis du ikke er på et møte om dagen, hvordan klarer du da å ikke drikke eller ruse deg? Og det er jo sånn, kom igjen, du må jo ha litt mer motivasjon enn det. Du må, altså, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men... Det var veldig nyttig for meg når jeg var i USA, men når jeg kom hjem til Norge så var det nok motivasjon å bare gjøre min egen greie. Trening, holdt på å si møte Helene. Jeg trengte liksom ikke en sånn sponsor å jobbe de der jævla stegene for å skjønne at det, det livet ikke var for meg. Og så vet jeg jo baksiden av medaljen. Den angsten og det jeg har frist i minnet der, det gjør jo at jeg... rett og slett, ja, klarer meg selv uten noe AA. Men hvor ille, jeg tror vi alle har kjent på en eller annen form for angst en eller annen gang, sånn typ i voksen alder eller på en begrenset periode, og man sier også, det er en slags der kjærlighetsrus, kan minne litt om angst. Ja. At det er, liksom, det er sånn lignende kjemi i kroppen som skjer på sett og vis. Da. Mm. Men det er jo den der, jeg vet ikke, hva er en sånn definisjon på angst, at det er liksom et eller annet, et eller annet i fremover i tid som hjernen eller kroppen krever å få vite litt som typ, vil ha litt visshet, litt forutsigbarhet, men så er det bare kaos, og så blir man sånn, jeg trenger bare vite, jeg må vite litt hva som skjer, og det, det behovet der skaper enorm angst da, sånn der, om det er prestering eller liv eller, er ikke det en sånn rimelig fair definisjon? Ja, jeg stiller meg bak den. Men den, den angsten min da, det kommer jo fra, dette har det vel vært, blitt gjort noen studier på, søvn er ganske viktig. Ja. Og når du døgner, jeg vet ikke, det er jo ikke alle holdt på å si der ute har sikkert prøvd å døgne en gang, om det er i russetiden eller hva det er, du blir jo syk av det, men prøv å døgne 2, 3, 4 og 5 dager. Og, er det mulig å gjøre det uten drugs? Det er vel mulig, men drugs comes in handy der, for å si det sånn. Jeg hadde ikke klart uten. Så nei, den angsten du får da er helt ekstrem, rett og slett. Kan det beskrives? Eller? Nei, altså,
Det er nok litt i slammene eller sånn type rast. Ja, men det er også sånn det jeg kan beskrive da fra min side. Jeg gjorde jo ikke så mye smart. Så du har jo se for at du har dritrett på julebord med jobben da. Det er jo i mitt tilfelle jeg gjorde jo ikke annet enn å fly rundt og poste syke ting på Twitter eller altså nei, det jeg vet ikke hvor detaljert jeg skal gå inn her, men jeg tok jo ikke veldig mange bra avgjørelser for meg selv. Nei. Og det har jo også vært litt av min greie. Jeg har jo elsket å få folk til å le på min bekostning. Det har vært jævlig god på. Men det er klart når man blir eldre, det er jo ikke han fyren du vil være. Det er klart, men I had a good run, som jeg pleier å si. Men følte du ting forandret seg veldig liksom, når jeg snakket om at vi to skal gjøre podcast og jeg snakker med liksom litt yngre mennesker som ikke kjenner til den tiden og den bobla av deg, så er det sånn som så, ja, husker du kanskje dette klippet eller dette her hvis det er trygdekontoret for eksempel. Ja, han ja, ikke sant? Sånn der, så da liksom, noen på en måte vet har fått med seg, det virker sånn der en trygdekontorbiten, jeg vet ikke hvordan du reflekterer og ser tilbake på det, nå liksom bare, hvor liksom på en måte sånn, ja, altså, følte at du ble sugt inn i det, uten liksom å snakke ned selser og den redaksjonen på en måte? Nei. Ja, det kan jeg ikke si, det er jo ikke mange som kjenner meg en, for jeg har gått ned 10 kilo bare i trynet, siden det. Men jeg husker jo det, du har jo hatt han som gjest, han Sturla, Haugs Gjerd. Ja. Han, jeg kan fortelle hele den storyen der, han var jo researcher for Seltzer, yes. Og ringte, og Seltzer kjenner jeg jo godt. Og han har alltid vært sånn, faen, Sverre, jeg skal ha deg gjest en eller annen gang, jeg må bare finne riktig tema og sånn. Og hva var det jævla tema? Sex og samliv spesial. Og det var jo, de hadde jo samlet det sykeste crewet der. Men ja, alt ligger ute på NRK, behøver ikke gå i detaljer der. Men ser tilbake på det. Ekstremt unødvendig. For det er sånn alle sier liksom, bare det at han Sverre, han gjorde det, han var liksom, hadde ingenting å vinne, men han klinte til, og ja, nei. Det er sånn som nå, det må jeg jo si, alt jeg har gjort, nå som alt har gått veldig bra med meg, jeg har det jo helt topp nå, leve et nydelig liv og alt sånt, så vil man jo heller ikke vært det foruten, for jeg synes jo det er jævlig gøy å mimre og se tilbake på alle de syke tingene jeg har gjort, det er jeg jo rett og slett, det spesielt når det går bra nå, så er det sånn, det er sånn enorm kontrast da. Ja. På sånn der, for jeg visste jo ikke helt hva som møtte meg liksom, når vi skulle drikke litt sammen i sommer og annet enn at du virket veldig oppegående sånn, jevnt, jeg visste jo ikke helt på en måte hvor du var i livet. Men det var sånn, det er jo en sånn slående kontrast liksom, på at det går bra nå i hodet og kroppen, du ser jo jævlig bra ut og har det bra i livet og et stabilt og dritbra jobb, så det er sånn der det er sprøtt liksom, hvor hardt livet kan bli og hvor liksom, mye påkjenning, liksom, hvor drøyt man kan leve i 20-30 år, og så er det som bare et par år senere så lever man et helt annet liv. Ja. Nei, det skal jo sies at da jeg tok det valget da, eller om å dra på den rehaben, det er jo ikke bare sånn at jeg dro over dit og kom tilbake, og alt var fint. Jeg har jo lagt inn en enorm innsats med meg selv, både fysisk, med trening, mentalt, psykologer og så videre, og ikke minst ekstremt mye støtte fra venner, familie. Det har jo vært rørende med all den støtten man har fått. Hvor var vi? Det er liksom, ja, se tilbake på det liksom som kontrastene. Ja, kontrastene er jo ganske enorme. Altså, nå står jeg opp 5-6 hver morgen, er på trening på ditt favorittsted, sommer også, selvfølgelig. Fy fader. Og sånn er treningen der da? Er det like bra som ekspedisjonssalen? Nei, det er helt sinnssykt. Det er jo bare 100 medlemmer på gymmen der, og du står ikke i kø der, for å si det sånn, på møller og vekter. Og så er det jo tilknyttet til Vestkampade, hvor du har bastu, infrarød sauna, kulekulp. Du har jo hatt noen gjester her som forklarer om effekten av det med kullebad, det kan jeg skrive under på. Det gir deg deilig hvilepuls resten av dagen. Hvor lenge sitter du nede i kulpen der da?
Altså, jeg har vel en sånn kalde pers på rundt 3 minutter. Da er vi der da, eller der, der kommer opp. Liten bikk, som for de som hører på. Ja, da slapper jeg å si det, men jeg tror folk skjønte det. Men nei, det er liksom det der jeg er nå. Jeg hviler meg ikke på motivasjon, jeg hviler meg på rutiner. Det er vel det som er stikkord her, at jeg står opp hver morgen, og da er det jo litt sånn, ikke tenk, bare gjør, som jeg sier inn meg da. Ja. Det er bare å komme seg opp, par koppe kaffe, ramme og rett på. Er det gammel, skal vi si, synd, eller altså, å heller tenke i stedet for å gjøre? Ja, altså, gammel synd, det er vel heller noe jeg, altså før så tenkte jeg jo ikke, hvis det er lov å si det. Ja, nei, men ikke sant, ja. Nei, men det som jeg synes er, som jeg har lært deg å kjenne over den, den lille, de timene og mitt inntrykk av deg, og også på de samtalene og de podcastene jeg har gjort, også, så er det sånn, jeg tror, jeg har jo til gode å møte noen som bare synes du er et ordentlig rassel. Som sagt, det er sikkert noen av de til back in the days også, og kanskje liksom, når du kommer til sånn dyp nær familie og sånt, ofte går verst utover, jeg ekskluderer det, men det er sånn, likevel, så er det sånn slående for meg, og måten du sier alt det du gjør på, at det, og jeg fisket litt med trygdekontoret, sånn der, ble du liksom sugt inn i det, ble du liksom forespeilet noe, som, du legger liksom all skyld og ansvar på deg selv da. Det er liksom aldri, ja, nei, aldri noen eksterne ting. Det er selv. Det du sier nå, en liten, sjampanjerapp. Unnskyld. Nei, men det du sier der er jævlig bra, for det alle, mange skylder jo ofte på han dårlig vennen. Jeg er jo en dårlig venn, eller var det? Det er jo fasit, jeg er jo fasiten på han. Så det husker jeg jo da jeg dro på den rehaben, hvor letta mange av mine kallet nærmeste festvenner ble da. Åh, det var jævlig digg, for da liksom sparer det, altså de lever jo sikkert 50 år lenger for den jobben jeg gjorde der. Men ja, det... nei, jeg har jo alltid vært en sånn pågangsdriver for faenskap. Og jeg har jo, altså selvfølgelig, man har jo flytt rundt, og jeg har jo alltid vært en sånn ydmyk til type, kanskje vært litt brei all i ny og ned, men jeg har jo til gode å få meg en på trynet. Det ble folk like overrasket over når jeg sier det. Ja, det er litt bra. Det er ikke noen oppfordring der ute, men, men jeg leser den hvis noen... jeg har jo en historie, og det er en venn av meg, som lignet ganske mye på meg, og som ringte meg og var gråtende, og så hadde møtt en på byen som hadde spurt «Hei, eller er det du som er Sverre Goldenheim?» Så sa han «Nei», og som hadde blitt slått rett ned. Så den, jeg skulle ha fått en på trynet da, tydeligvis. Noen som har tatt en for deg da? Noen som har tatt en for meg, ja, fordi han lignet. Så det er vel det nærmeste jeg har vært å bli slått ned. Vet du hvem det er, eller? Nei, ikke han som stod. Nei. Nei, hvis det er noen som hører på nå, som plutselig tok fallet for Goldenheim, så tar vi det med ut på en litt av skål. Send meg en DM. Er det ikke det de sier? Slide inn i DM-en. Slide inn i den greia der. Nei, men det er jo... Ja, det der å ta ansvar ved sine egne ting, det er jo... Men det er også sånn litt rart å tenke bakpå sånn, at det er jo veldig glorifisering av den du var. Sånn typ bare se de som på en måte generasjon, altså de kullene som kom etter oss da, ute på 80-tallet. Og det snakket vi litt om når vi var på takterrassen sist, og at det er jo gutta synes jo på en måte hele den her sett fra, liksom, sånn fra utsiden, at det livet du hadde er jo basically noe liksom enhver 24-åring som craver, bare fy faen, så han levde liksom, han var partyfikser, promotør, fyller hele tiden med rus, og han var the man. Ja. Og da har liksom de generasjonene, så ja. Men det kan jeg jo si. Som for eksempel da, jeg jobbet på Cosmo. 24 år, hadde portrettintervju i DN. Jeg var på, det ble finnes ikke lenger, men økonomisk rapport hadde jo sånn liste over 25 vellykkede mennesker under 35. Der var jeg jo. Så man ble jo, det var, alt var positivt. Man tjente jo greit med penger til, altså i forhold til jobben. Jeg jobbet jo 10% på en måte, drakk gratis. Ja. Hvis du tar med, hadde det vært inflasjon, så hadde det vært millionlønn i dag, på en måte. Så ja, og
Hva er det man vil da når man i 20-årene? Det jo liksom å feste, møte damer, ha det gøy, ikke ha bekymringer. Jeg levde jo det livet fra, ja, jeg var 20 til 32. Igjen, ta bort litt angst der da, som ikke var så deilig, men det var jo, nei, det var jo et, det har vært et morsomt liv. Ja. Det har det jo. Altså, man skal ikke lue på det og si at det var unektelig, var jævlig gøy. Ja, det var dritgøy. Altså, så lenge jeg var på oppadgående rus, så hadde jeg det jo helt topp. Og heldigvis var man jo det 70% av tida, men igjen da, den angsten, baksiden av medaljen, ble litt for tung etter hvert, og det litt med, handler om hvem man har lyst til å være, da. Det sa jeg vel i, var det Flatseth podcasten, at du vil jo ikke være han fyren på 50 i barn med hestehale og gullringer. Og, ja, han fyren vil du ikke være da. De finner du liksom i Grekenland mest for det. Ja, fy faen. Men nei, den er over til deg litt. Ja, men det er jo den idealiseringen der av, og glorifiseringen av små, at så mange gutter tenker bare sånn, det der er bare... Det er veldig enkle behov gutter også har den alderen. Det er jo sånn, du kan drikke gratis, komme forbi køer. Og jeg var litt... køen, ja, du... så det var jo ikke noe, det var jo ikke noe problem. Og det også å bli gjenkjent, altså på en måte, eller ha at det er en liten bøss om hvem du er, så måtte det er vel alt liksom, en gutt kan ønske seg nesten når man er sånn 23, så enkelt er det. Jeg hadde jo også liksom arrangerte fester i Saint-Tropez, som var litt sånn se og hør, holdt på å si, stoff. Nei, det var jo, man var jo, ja, det var... Hva var det Se og Hør kom da, for å liksom dekke det? Ja, det kom for, jeg hadde jo... Du inviterte det, eller? Det var liksom største partyfikseren i Sverige og Danmark, og jeg, vi arrangerte sammen en fest da, i Saint-Tropez, okay, for skandinaver. Men så hadde du også, det er en gammel kollega der, Pia Skjevik. Shout out til Pia. Ja, shout out til Pia. Hun, det her finnes vel i NRK-arkivet, hun hadde jo også en sånn... hun hang jeg jo masse med før i tiden. Hun lagde en reportasje på, om det var P3 i hvert fall NRK, ja, hvor hun fulgte meg en dag, hvor hun da fulgte It Boy. It Boy. Sverre Goldenheim. Det var morsomt og kleint nå, men det var jo, det var liksom der jeg var på den tiden. Men den, Pia var jo også, nå må vi jo snakke litt om Pia, altså hun var jo virkelig nydelig sånn. Nydelig dame. En nydelig dame, gammel NRK-kollega av meg, gammel venninne, vært på fest hos henne, kjempedame. Der, men hun var jo sånn go-to-DJ for alle kjendiser en liten periode der. Ja, hun spilte jo liksom hjemme hos Stordalen, og så spilte hun jo på den nummer 15, Skåveien 15, som var han som drev Maiså Vika, før Cosmo, Ole Jonsbråten, manager for Aqualene. Og, så han drev jo også da nummer 15, den restauranten, som da fungerte som et middag-forspillsted før man dro på Cosmo. Og der spilte jo Pia. Så, jeg var en resident. Og Amdam, Rest in Peace, holdt jeg på å si, spilte jo der. Så nei, det var litt et sted med karakterer. Men sånne steder finnes jo ikke lenger. Men var det på samme måte? Nei, altså, La Belle Soul var det også på samme tid? Hva kom det seg? Ja, det kom litt etter. Jeg har jo jobbet for, holdt på å si, de også. Men det var vel litt, ja, skal jeg tørre å si 2009-10? Ja, gjerne, kjør på det. Klassisk det her da. Ja. Vi skal jo ut, og det kan jeg jo si til lytterne der. Så. Ja, det må du bare blæste ut. Jeg måtte jo avlyse sist gang jeg skulle hit, fordi jeg var for sur da. Jeg sa at jeg kunne komme av podcasten, men at jeg ikke kunne være med ut etterpå, for jeg ville hvile, og det skulle ikke du ha nå. Da. Vi skal ut etterpå, så... Det var så jævlig moro sist, vet du, men det er sånn, det er morsomt bare hvor mye man kan, vi vet jo litt om hverandre på overflaten, men bare se hvordan, det synes jeg er superinteressant, å se hvordan andre mennesker er med andre mennesker, og se hvordan noen bare gjør seg selv som mange bjørntjenester, og som er liksom likandes mennesker som ikke greier å komme inn på noen, ikke greier å by noen inn på seg selv, ikke mestre den der, den vanskelige, sosiale greia, som er sånn typ
helt enkle ting for å komme inn i et rom, hvordan du har armene dine, hvordan du smiler, er du enkel å approache? Nå sitter jeg jo veldig i protest her, som det heter, med kors, men det er fordi stolen er så jævla høy, så det er ikke meningen å sitte. Går den opp, den går oppover. Den går jo ikke lenger ned. Den vil ned. Men nå har jeg sittet her en times tid, så jeg får holde ut. Det er ikke sånn at du har trent så jævla mye, at du bare sitter liksom, litt sånn, bare med disk og peks? Nei, jeg skulle ønske det, men det går fint. Nej men det var snart bara om hur du hade henne, glöm det. Men det är ju sån där man kan inte liksom hålla på i den där ska vi si promotörgreja liksom utan att vara sån ha någon people skills och det är väl hvis vi ska dra fram en hemlighet från ditt liv så är det på att hur man blir känd med folk i löpta 60 sekunder. Ja, jeg er veldig god på icebreakers og mer den på liksom bare tørre å gi den klemmen på en måte. Ja. Altså bare by på meg selv fra første sekund da. Det er vel det jeg er sterkest på. Kommer det en online kurs med icebreakers eller noe sånt, eller det? Nei, det blir dyrt. Da får du være manager i så fall. Jeg kan drifte det dritten der, skal vi filme det, og så kjører vi på engelsk da. Ja, nei, nøkkelen er vel bare å by på seg selv og gi av deg selv da, ikke minst. Du hadde et godt eksempel når jeg var hos deg sist. Jeg vet ikke, det er vel sånn 80% av det vi snakket om der, er vel ikke liksom gyldig, eller skal vi si safe materiale for podcasten, men du var på et sånt ganske sånn hissig luksushotell, hvor folk trodde at du var en av managers, ja, altså du var den, sjefen. Ja, den kan jeg ta nå, den er fin. Ja. Den kan jeg by på. Ja, og den er et godt eksempel her. Da det var i sommer, så var Helene og jeg på Capri, hadde boket oss inn på et hotell som heter Punta Tragara. Det er litt sånn, if you know, you know. Men ligger ikke på hotels.com, andre ord? Jo, det er på, du kan boke det på forskjellige tjenester, men uansett, ja, jeg prøver å være ydmyk her, skjønner du. Det er et dyrt hotell, for å si det rett ut. Helena kan være ydmyk, ja. Når Helene og jeg er ute og reiser, så er jo litt av vår greie før middag, eller før aperitivo da, så er jo hun på hotellrommet, badet. La oss si at det tar fort et par timer før hun er klar. Okay. Og uansett hvor vi reiser, så er jo jeg tidligere. Går ned i barn, og så kommer hun ned, og så har jeg da blitt kjent med alle gjester og de som jobber der, og introduserer henne for alle. Det er litt da, det er stort sett det som skjer. Ja. Og her, nå er vi på dag 2 på Punta Tragara der, så kommer vi hjem da, altså sånn i 2-3-tiden da, på ettermiddagen. Tilbake til hotellet. Det står jo da selvfølgelig skilt overalt. Ikke noe stuping eller hopping i bassenget. Mm. Jeg kjører en sånn rolig bomba ut der med ganske grei promille. Og i bassenget så står det en italiener, 60 år, med det perlegliste. Og noe, jeg kaller det gjerne litt yngre dame ved siden av seg. Mhm. Og han bare ler og smiler og where are you from, og vi begynner å snakke, setter oss opp på bassenkanten, snakker om alt mellom himmel og jord. Men mens vi sitter der og snakker, så kommer jo da andre gjester bort til oss, eller bort til meg da. Hey Goldie, how's dinner yesterday, what are your plans today or tonight, og alle som jobber der kommer bort, det kommer barn med tegninger til meg, og han, det hørte sketch ut da, men det er fordi jeg har sendt litt sånn pistasjes rundt, og han fyren sier da bare, Goldie, dette er veldig interessant, for nå har vi sittet her en halvtime, og du har introdusert meg for alle gjestene her, men også de som jobber her. Det du skal vite er at jeg eier det hotellet her. Så dette, jeg er veldig nysgjerrig på hvem du er. La meg invitere deg og kjæresten din ut på middag kveld. Mm-hmm. Og da melder jeg bare følgende. Oh, you are the owner. I'm sorry, sir. I just peed in your pool. Og det kunne gått begge veier. Men da, han fikk jo et griselettis selvfølgelig, og bare yes, vi er venner for livet. Mm.
Lang historie kort. Det ble en sinnssyk middag på et av... Altså han er jo... han heter... det kan jeg jo si. Det er jo ikke noe hemmelig. Godfredo Manfredi. Mm. Han er da greve. Manfredi-familien. Okay. Han har noe som heter... De har Manfredi Collections. Med altså, luksushoteller. Blant annet det hotellet hvor du ser rett inn i Colosseum i Roma. Punta Tragara på Capri, masse Michelin-restauranger og så videre. Mm. Så vi hadde jo en sinnssyk kveld med han på Mama de Isola, Michelin-restaurant på Capri, som han eide, leier. Nok om det. Dagen etter så er vi jo på beachklubb igjen, kommer tilbake på hotellet, har nok, ja, du vet jo, som for hver dag så er jo man må jo på en måte drikke mer for å henge med i svingene, og den der dag tre er seg. Det er en sånn ordentlig, det er motbakke, for å si det sånn. Ja. Så er vi på hotellet etter beachclub, gjør oss klar for noen aperitivo, hører på grisehøy housemusikk, og da ringer den der jævla hustelefonen på hotellrommet. Mm. Da tenker jeg, faen, nå er vi i trøbbel her. Men det var jo da manageren på hotellet som kunne ringe og meddele følgende at din nye bestevenn Godfredo, han måtte dessverre til Roma på noen business, men vi har gleden av å oppgradere deg til en av våre råeste suiter resten av oppholdet. Mm-hmm. Som tilsvarer sånn, skal jeg være ydmyk her da? Men, nei, det skal du ikke være. Nei, men sånn rundt 100 000 natta da, altså for den suita. Jesus. Så det var liksom de siste tre nettene der. På hans regning, han sendte jo opp altså dyre champagner, sånne småretter fra Michelin-restauranten som også var på hotellet. Mm. Så nei, det var... det, moralen på historien er piss i bassenger. Det er vel det beste jeg kan si. Men hvordan ser det ut på innsiden av et rom som koster 100 000 natta? Nei, altså det er jo helt spinnvilt, men det er jo ikke mange som er villige til å betale. I hvert fall ikke i Norge. Dette er jo, det er jo oligarker og amerikanere. Altså Capri er jo, det er litt sånn hvis du ikke har vært der. Den italienske stilen da, på Amalfi-kysten, så får du et rom til 18-20 kvadrat uten havutsikt. Koster 20 000 natta på de bra hotellene. Det er jo et ekstremt tilfelle av overprising, fordi det er et sånt bucket list sted som gjør at folk betaler det hvite ut for å oppleve det. Mm. Så, men nei, jeg hadde jo aldri vært villig til 100 lapper for et hotellrom. Men det var jævlig behagelig å få den upgraden. Jeg liker den der stilen at du har, at du når du først drar på tur og skal kose deg med damene, så kliner du til. Det er ikke noe ball in a budget greier her. Ja. Selv om det ikke er 100 lapper natta, så kliner jeg til. Det holder med å ta bort en null der også, så er man jo, får man noen fine rom. Det gjør man. Men det er jo litt morsomt det meste, for det er jo sånn, Er det naturtalent? Har du vært det siden du var, når skal man begynne da? Sånn 12-13 års alderen, med at man lett kommer i kontakt med folk og begynner å prate og skrable og sånn, eller er det en skill som man lærer seg? Ja, altså, jeg har vel alltid hatt lett for å få hoppsi venner, komme i kontakt med folk. Mm. Jeg var nok mer genert da jeg var sånn, kallet ungdomsskole, tidlig videregående. Mm. Da var jeg hatet jo å kalle det presentere ting på skolen, sånne ting. Det var ikke noe glad i. Nå er jo ikke det noe stress, på en måte. Men, for det er jo mye av jobben min, er jo å, holdt på å si, fortelle om fursuitgruppen, holde litt sånn velkommen til matentaler, og så videre, for kunder. Men ja, det var det verste jeg visste. Jeg tror nok det er noe man bare må hoppe inn i og vokse på seg. Mengdetrening? Mengdetrening, ja. Mengdetrening. Og så er det jo den der, er det ikke det de sier da? Se for alle nakne. Nei, det er jo ikke noe. Har du ikke hørt det? Nei, det, det er jo sånn gammelt sein, ja. Hvis du skal holde foredrag eller sånn, og er nervøs, så se for alle på første rad nakne. Eller, yes. Det er noe sånt. Det må du google. Og det funker?
Jeg gjør ikke det, jeg fleipa nå. Men, jeg har aldri hørt om det før. Men nei, det bare Google it. Nei, jeg gjør det aldri. Men, så det for å senke intensiteten av de dømmende blikkene på første rad, det liksom det som greia da? Igjen, jeg bruker det ikke, men det en saying at ja. Det det du må gjøre. Hvis du nervøs, så se for deg alle på første rad. Eller. Du ferdig med å bli nervøs da? Blir du nervøs lenger nå? Ja, altså, hvis man ikke blir nervøs, så da har man det for lett, på en måte. Men jeg nervøs, jeg har mer sånn forventninger, da. Det vel riktig ord. Men mye av jobben min jo møte kunder jeg kjenner veldig godt, men også kunder jeg ikke har møtt, og ta dem rundt på liksom, befaringer, ut på tastinger, luncher. Det men det elsker jeg jo, å by på meg selv, og ikke minst vise de alle fantastiske mulighetene der hos oss i førstegruppen. Ikke sant? For jeg smelter inn litt promo her også, siden du skal spise gratis hos oss etterpå. Oi, da, men det her blir jo faktisk paid promotion. Er det lov? Må jeg melde sånn hashtag-spons? Ja, nå det hashtag produktbasering, utnyttelse av programmet, holdt på å si, eller toveis utnyttelse her. Ja. Det begynner å snøvle allerede. Gjorde jeg noe gærent, eller du noe gærent? Jeg skjønte ikke det. Nei, jeg merker at jeg begynner å snøvle allerede nå, men det er jo digg med å være indre. Skal vi bare runde? Hvor jævlig hyggelig. 57 minutter for å holde. Kan jeg ta en snus? Du kan gjøre hva du vil. Det koster lønnen når du er lenger unna. Nei, så herregud, det her må du bare, hvis du skal ut og ta noen business-samtaler. Har vi holdt på en time alt? Ja, altså her går en time på en flaske her, synes jeg nesten var sånn... Jeg tror jeg aldri har brukt så lang tid på å drikke en flaske. Nei, det er sånn er det. Jeg sitter og drikker her, og du skravler, ikke sant? Det er jo egentlig suksessformeren til denne syke podcasten her. Tok jeg resten av den her, ja. Ja, jeg kommer jo rett fra kundelunch og leder med et par tre glass, ja. Så det... Boble eller vitt nå, skal vi fortsette på boble? Ja, vet du, det går aldri av moten hos meg det, altså. Det er sånn, jeg skal ikke kalle det nervøsitet, men det kan vi kalle det press. Nei, det er selskapspress, da. Jeg er ikke noe god på vin, og jeg er ikke noe god på champagne, og en fyr som liker å lære. Men ja. Så ydmykt jeg for andres kunnskap, og da går jeg inn på Pole, ja. Og så sier jeg, jeg kjøper han ut rundt denne prisen her, og så han fyren her, han liker det veldig godt, jeg er ikke så nøye på det, har vi noe gøy her? Og så må jeg alltid legge til, hva din personlige favoritt? Ja. Den viktig. De elsker å skinne, yes. På Pole. De, ja. Altså jeg tror ikke det noen kaller det sånn, er det lov å kalle det en butikkjobb da? Yrkesstolthet, tenker du på? Ja, hvor folk har mer yrkesstolthet enn det. Ja, hvor de får lov å skinne litt med kunnskapen sin. Og jeg er jo veldig for vinmonopol, ja da. Ja, det hadde vært digg å ha litt vin i butikker, men hva hadde vært utvalget? Hadde det vært en jævla pinnevin, så kan du like gjerne droppe det, tenker jeg da. Ja, så vinmonopol forvalter liksom sin rolle, liksom. Ekssepsjonelt bra med tanke på den der, det servicenivået, at du har folk der som, at det virker som det er sånn, et sånn selekteringssystem som er bare helt top-notch. Da. Mm. Det har gjort at liksom, jeg tror folk aksepterer Vinmonopolet by default. Da. Mm. Se på det Grand Cru-nettverket, som det heter, som sover over i tre uker når det er disse slippene og sånn. Ja, fy fader. Har du vært med på det grannet, eller? Nei. Du betaler folk for å ligge i kø, eller sånn? Nei, jeg har et par av de forrest der, ja. Neida. Nei, men i Fursikgruppen har vi jo noen av de råste vinkjellerne i hele byen, innen restaurantbransjen. Ja. Hashtag-spons. Hashtag-spons, ja. Fy faen, jeg kommer til å få, hva heter det da? Konkurransetilsynet på nakken, eller? Ja. Eller andre her. Men, det er jo ikke noen som hører på det her, eller? Nei. Hvor mange lyttere har du? Det har jeg glemt å spørre om. Hvor mange vil du vite? Ja, vi gjerne vite det. Skal jeg legge det lavt nå, sånn at vi bare kan ha lave skuldre og bare slappe av? Ja. Nå er det så langt ut her, så er det bare sånn, kanskje 1500. Kanskje 200 stykker eller noen. Ja, det liker jeg. Så bare, nå kan vi bare slippe oss laus her. Ja. Det var jo meldt regn i dag, så jeg har jo vannfast smink på meg da. Har du smink på deg nå? Jeg er vannfast. Lite lett. Altså, jeg trodde du sluttet å sminke deg etter rehaben. Det var det jeg liksom fikk feeling at nå var det på en måte... Nei, det er ikke når det regner og jeg skal hit. Skal jeg den der jævla ruta, så skal jeg se porr ut. Det må du ikke lure på. Ja, du ser porr ut, men det er synd at jeg er jo jævlig dårlig på lyssetting og alt mulig sånt. Så på en måte NRK-studio ville vært helt smashing her nå. Jeg synes det var jævlig behagelig her. Jeg husker den første podcasten jeg var med hos Fladseth. Den heter jo Jordsmonn.
Og det, den var ganske lang. Det var veldig mye av den rehab. Den var bare en time, tror jeg. Da. Jeg var sjekket den nå, den var til en time. Var det bare en time? Ja, tror jeg. Ok, ja, det føltes som tre. Men da, Jim Fosheim, Moderne Media, som vi kjenner. Ja, shout out til Jim. Ja, shout out til Jim. Han ville jo også ha meg til å ha egen podcast på den tiden. Det skjønner jeg godt. Men det var liksom igjen da. Det er eksponeringsbehov og... What's in it for me? Ja, altså, det er liksom ikke, jeg har ikke spenn som motivasjonsfaktor på det heller. I 2009-2010 så hadde du sikkert laget den da. Ja, hadde jeg vært på Instagram da, så hadde jeg jo, kan jeg bare glemme Kardashian, for å si det sånn. Sa han ydmykt. Neida, men det jeg skulle si var at i den podcasten, så i hodet mitt, for han sa jo det at de hadde en kopi av Joe Rogan studio, så jeg tok jo for gitt at jeg skulle på kamera. Så jeg hadde jo dollet meg at noe jævlig, og ble så skuffet når det ikke var noe i monitor der. Men sminke kjører du fortsatt, altså det er... Ja, altså, nå skal vi ikke ha noe fokus på det. Men jeg får litt sånn mussetryne når jeg drikker. Altså jeg er jo albino nesten. Så, og når det regner og du skal ha håret litt på stell, og hvis det er skvitt, så tok jeg litt sånn lett sånn... Liten touch. Ja, hva er det for noe? Så, enlighten, ass. Jeg skal vise deg etterpå. Det er jo bare en liten pudderkvast og noe støv. Noe magisk støv. Noe magisk støv, ja. Men får du sånn rødme? Er det sånn nordisk rødming? Ja, ja. Nordisk rødming når jeg drikker. Ja, ja det har jeg altså. Så det blir mer dempet. En ting jeg bare sånn takker, skal vi si... Sorry at jeg må skyte inn. Det er faktor 50 den. Og jeg er jo veldig på faktor 50 i trynet. Du er på faktor 50, ja? Ja, alltid. Kremer alt. De rynkene? Hver dag, hele tiden. Du har veldig glatt og fin hud, da. Jo, takk. Ja. Vi er jo like gamle, så vi holder oss jo. Morsomt, du kjører faktor 50, og jeg tipper du er helt sånn rå på fuktighetskremmer. Jeg husker du var hos meg på takterrassen. Ja. Det var baris med en gang, da. Du var ikke genert, du. Rett i baris. Du kjørte baris der, men det var en jævla varm dag, da. Det var juni, juli-ish. Ja, det var jo en av de der dagene med 30 grader, og ja, det var magisk. Det der, er baris. Kjørte ikke du baris, da? Jeg kjører baris, har du sett kassa her? Ja, med tattisene? Ja, jeg har jo et par av de. Ja. Jeg skal ikke ta de her nå. Det kan du se på min Instagram, hvis du vil. Det ligger der enda, ja. Men kan man ikke sole seg for mye? Eller var det tatueringen? Jeg kjører faktor 50 på alt. Hele dritten? Trynet alt. Sønnblokk. Men du må jo ha litt sol også, da. Ja, men jeg er veldig sånn, jeg bader jo veldig mye. Ja. Så da la jeg liksom disse UV-strålene skinne litt gjennom, for jeg kjører en nytt lag med 50. Men var det bruneste du har vært? Altså, for du blir jo brun til slutt, eller blir det bare... En liten fun fact. Kjører mye self-tan, så jeg er jo alltid brun på sommeren, vil jeg merke. Er det spray, eller er det brunkrem? Du, det er sånn brunkrem. Nå må vi råse ned litt her. Fuktighetskrem med sånn der... Ja, nei, det er en sånn... Nå... Det er ikke brunkrem. Nei, men det er... Jeg er ikke fremmed for å ta et rolig kvarter på det der spraytan-huset. Men da ser det ut som... Ja, nå skal jeg ikke bli cancelled her, men man ser... Da går det opp noen nyanser, for å si det sånn. Ja. Men da steller du bare naken i... Det eneste referansen jeg har til det er jo liksom Ross i Friends. Hvor sykt er ikke det? Men det er jo tenna. Ja. Ja, det er tenna. Det er tenna, det. Ja. Ja, er det ikke det da? Det er tenna. Ross i Friends. Jo. Når lyset går av, så har den bleika tenna, eller hva? Det stemmer det. Det er da tenna, ja. Nei, jeg kjører en sokk på tissen og lar det stå til, ja, på sprenga. Det er det jeg gjør. Ja, sokk på tissen og stå... Men det blir bra. Har du tenkt til å servere meg noe mer, da? Herregud. Dårlig servitør da. Ja. Jeg har forbedringspotensial, ja. Det har du, men heldigvis så, i kveld så skal jo da skal jo fagfolk skjenke til oss. Yes. Etterpå. Hvordan utspiller det seg da, for de som måtte lure på hvordan fagfolk skal skjenke oss? Nei, folk har jo vært på restaurant, har du ikke det? Det høres ut som at vi skal på noe litt annerledes enn... Ja, men det skal være en overraskelse, så jeg har ikke lyst til å si det. Jeg har jo en overraskelse til deg, Wolf, hvor vi skal. Det er jo helt sykt. Det jeg kan si, vi skal spise kjøtt. Godt kjøtt. Jeg er solgt.
Ja, det det jeg liker med deg, at du... Skal jeg ringe kamera og så få opp noen kamerateam hele veien, eller? Blir det, det YouTube-materiale her? Det ikke det. Det det. Det holder det. Men hva det jeg skulle si at... nei, jeg skal sørge for at vi har en toppnorsk kveld. Ja. Det vi skal er noe som egentlig ikke er mulig å boke hos oss, men som jeg får boka. Så kan du legge forventningene deretter. Og jeg er jævla god på å fikse middager. Det tror jeg på. Vi har jo etablert noe at du er god med folk, men du vet at jeg er jo en sjukt kresen fyr når det kommer til biff, ikke sant? Jeg vet det, det er derfor jeg skal gi deg det ypperste av det vi har innen kjøtt. Det er import, eller? Ja, det er... Selvskreft, selvfølgelig er det import. Jeg har ikke lyst til å si noe der, men jeg vil ikke tråkke noen norske bønder på tærne. Men vi kan jo snakke om det som du også omtalte. Jeg har jo snakket mye om sommerro. Ja, Er jo sant. Skal jeg snakke om konkurrenten vår da? Ja, det synes jeg vi skal gjøre, fordi du trener jo der og sånt også. Men der, og jeg sier sånn, jeg har høvlet, ikke høvlet over, men skal vi si, vi har vært hard da, skal vi si, med Stordalens på en måte, skal vi si, koronarunder, og hans, skal vi si, stil, og typ liksom, rundt business. Men altså, når det kom akkurat til det sommerro-prosjektet, så er det bare sånn, der er helt bergtatt. Det har han nailet, altså. Det har han nailet, 100%. Ja. Nei, du vet jo hvor jeg bor, Ulvika der. Det som vi liker godt, Ulvika er viktig å presisere. Ja, ta det med en klippe salt. Men nå kommer jo ambassaden rett ved siden av oss, altså et kvartal unna, på vei til sommer, og du har sommer også for vårt nabolag. Vi har jo tenkt å bo der, liv ut. Til jeg, altså vi bor jo 5. etasje uten heis, det glemmer du heller ikke. Så til noen forslag eller ikke klarer å gå de trappene, så har vi tenkt å bo der. Ja. Så, det var fin trappoppgang, og det er bra rom. Altså, det er sånn, det er en artikkel i Aftenposten nå som jeg var med i, hvor snakker om fikling og mikrotrening. Fikling høres mer ut som du sitter og runker hele dagen eller napper litt i løken, men det er ikke det. Ja, det hørte suspekt ut. Ja, det er sånn, men det sykeste er faktisk, hvis jeg forstod journalisten riktig, det researchen han har gjort, så vil litt sånn runking også faktisk være med å forbrenne. Det handler om altså de små tingene du gjør gjennom hele dagen. Om du går til jobb, sitter og fikler med en penn til og med. Synes du om jeg fikler under bordet her nå? Ja, du ser det som du napper litt i venstre armen der. Men det er bare pirrende da. Ja. Det kan man legge ut på Pornhub, så har vi aldri lagt ut det. Det var sånne ting vi ikke skulle snakke om her. Ja, det var det. Nei, men vi kommer dit. Det var ikke gøy å legge ut et lite klipp på Pornhub, det har jeg faktisk ikke gjort før. Om deg selv? Nei, bare podcasten. Nå skjer jeg helt ut her, nå mister jeg det. Jeg er avmeldt der, helvete. Du ligger ikke på Pornhub. Du har ikke, liksom, ikke delete med prosesser ute og går der. Nei, det var jævlig gøy her om dagen, så var det en venn som ringte meg og lurte på, du, Sverre, jeg har noen artikler jeg skulle gjerne slette av meg selv på Google. Har du noen tips? Ja. Og så sa jeg bare, ser det ut som jeg har det? Jeg er den siste du skal ringe. Jeg har jo ikke klart å slette ett eneste innlegg om meg selv. Så, er det bra eller dårlig? For sånn, det som ligger ut av meg er noen sånn ordentlig nørde, stygge bilder fra P3-tida. Og det er noen som ikke likte meg så veldig godt. Det var sånn midlertidig musikksjef i den kanalen og sånt. At det var sånn bilder av meg og en katt. At jeg hadde pult en katt i ræva eller noe. Eller at musikkbransjen pulte meg i ræva. At jeg var liksom en hore for musikkbransjen. De greiene ligger ute, så det er jo funny. Men det er sånn, hvis man hadde vært litt sånn, har lyst til å gå inn og redigere på sin egen nettidentitet, skulle man kunne gjort det? Da hadde jo alt blitt pyntet. Ja, men da hadde jo alle de morsomme historiene vært borte. Mm. Så lenge fatteren kan leve med det. La meg bare si det sånn at jeg bryr meg veldig mye om han. Det er jo en av de beste historiene, altså, som jeg sa til deg da vi møttes, det er jo han du skal som gjest her. Ikke meg. For han har jo de beste historiene. Akkurat. Altså om meg selvfølgelig. Ja. Nei, det var jo den her kan jeg by på faktisk. Spennende. Fatteren har jo utelukkende gjort mye bra innen finans, odinforvaltning og så videre, og han var med meg ute på en middag på Di Sotto, en restaurant som vi har i Fursikgruppen, som ligger i kjelleren på Rebell, som vi har et samarbeid med. Mm-hmm. Og da sier jo han, da sitter vi på bord, eller på nabobordet, så sitter han som er sjefen på Rebell. Og etter et par glass så kommer han bort, joiner bordet vårt,
og ja, praten går løst, som du vet, etter noen glass, og da sier han til fatteren at liksom, ja, faen, Sverre, han... Da vi skjønte at han skulle gjøre en innsats her og jobbe for oss og representere våre steder, så måtte vi jo google han. Og da var det jo sånn type kastet seg bakover. Men fy faen, så bra samarbeid har vært, og så nydelig fyr han er, og så videre. Spilte meg god foran fatteren, og fatteren bare, ja, har du prøvd å google meg før, ja? Nei, sa han, nei. Nei, du finner meg på side 12 og 13, før det er bare pikken til Sverre. Så han har jo en enorm galgenhumor, han gammel. Det settes pris på. Men han har måttet modnes litt over årene. Det har ikke alltid vært like stas. Han var veldig mye i Tyskland en periode, da jeg holdt på som verst. Og det, i 20-årene? Ja, han har jo hatt tysk dame og så videre, og ja, holdt på litt med litt business der nede, eiendom og sånn. Så da, med godt farsforhold? Ja, nå er vi jo bestevenner. Ja, nå er det bestevenner. Ja, jeg shouta til fatteren. Ja. Han er legende. Vi, Helene og fatteren og jeg, vi er jo ofte på tur sammen, vært på Ibiza, Rio, Sao Paulo. Jeg har vært i Tyskland og besøkt han selvfølgelig. Så vi har kjempeforhold. Gøy da. Skal vi gå helt tilbake igjen hvordan det var i 10-årene, eller? Ja, altså, hva er det du lurer på? Ja, altså, hvor begynte det? Altså, det var jo... nå må du bare stoppe meg fra en flaske champagne her, og, for det jeg husker sist, men det var jo sånn type at du var jo... var det ikke et eller annet med faren i sitt skrivebord, noen pornoblader eller et eller annet? Kan vi gå ned den? Ja, da vet du hva? Da, med modifikasjoner? Ja, men jeg føler da kan du bare høre den siste Fladseth-podcasten jeg var med, for da drar jeg den i... Nei, vet du hva? Det kan vi ikke snakke om. Nei. Nei, det går ikke faktisk. Ok, men var du skjeiet du ut i, altså, i kompisflokken? Fikk du sånn at var du mer thrill-seeker, risk-taker som ung? At du måtte sånn... typ på liksom alt som var forbudt da, alkohol, rus, ja, sex. Altså, jeg satset jo alt på hockey. Jeg begynte jo ikke drikke før jeg var 16 år egentlig. Ja, for jeg var veldig dedikert på hockeykarrieren. Det var det jeg skulle bli hockeyspiller. Ja. Hadde jo 4-årskontrakt med Vålinga, hadde spilt et år i Finland. Og spilte du samtidig med sjampo og sånn? Nei, han er jo 10 år eldre med. Men han har jo alltid vært helten min. Ja. Og det er jo litt sånn som i dag. Og det er det beste og det verste jeg hører, er når jeg er på byen, og noen spør meg om jeg er han. Så det er selvfølgelig dritstas, men det ser jo faen meg ikke ut som jeg er 50, gjør det? Ambivalent forhold til det spørsmålet, men ja, det er sjampo, alt hvert helsten. Og det som er gøy er jo at han var jo barndomshelten min, og jeg hadde jo masse avisutklipp på den tiden, og jeg ble jo kalt mini-sjampo. Så det å ha sjampo som barndomshelt, og bli vennmann i voksen alder, og så... Jeg var jo bryllup hans, for eksempel, så vi er jo gode venner. Mm. Det er hyggelig å kunne bli venn med barndomshelten sin, helt klart. Ja. Men som hockeymester da, var det på en måte samme typen? Samme typen, men så hadde jeg jo også det lange håret, vet du. Det var jo der det begynte. Jeg skulle ikke klippe meg, for jeg skulle ligne på han. Problemet mitt var at jeg lignet mer på han tjekkiske skihopperen Jaroslav Sakla. For det var jo sånn tynt, pistrette, sånn rottehår, ikke sant? Det var jo ikke de der fyldige lokkene som Espen hadde. Ja. Men det var jo spillestilen var jo lik. Altså, ha blikk for spillet, som det heter. Rask på skøytene, teknikk. Ja. Hvor langt kom du da, for de som ikke har følt liksom hockeykarrieren din? Nei, altså, jeg var jo mer som barnestjerne. Veldig god da jeg var ung. Da jeg var 14 var jeg på såkalt sånn all-star-team i NM, beste ving. Så da er man jo topp i sin årsklasse. Så flyttet jeg til Finland. Der var det 20 spillere på laget. 5 av de kom til NHL. 7 ble drafta. Bare i Norge så har vi har vel ikke nådd 10 NHL-spillere enda, så det sier litt om nivået da. Og det var vel etter det året hvor jeg skjønte liksom, der ble jeg pisset litt på. Altså, det handlet jo litt om fysikk også. Jeg var jo
Jeg var jo ekstremt bra trent da jeg var 15, men de gutta der var jo voksne menn da de var 15. Hår på kassa, hadde tatueringer, var... Jeg følte meg liksom fysisk underlegen, da, hvis det er lov å si det. Ja. Men, og så kom jeg hjem, eller etter et år i Finland, fikk jeg tilbud fra et par steder i Sverige om å gå sånn hockeygymnas. Men da hadde jeg veldig mye hjemlengsel, var liksom, ja, var digg å ta et år hjemme, eller i hvert fall se på mulighetene til å dra ut etter hvert. Men jeg fikk jo en 4-årskontrakt med Vålinga, med A-laget. Tanken var jo å spille på eldre junior da, og så hoppe inn på A-laget når det var skader og sånn. Så jeg har jo én kamp i Elitserien. Debuterte mot Viking, som det heter. Nå heter det jo, er jo Stavanger Oilers. Hadde ett skudd i stanga og var fornøyd med det og la opp ganske rett etter det. Det er liksom sånn, det var min claim to fame, skudd i stanga i en A-lagsmatch. Ja. Kan det bli bedre? Ja, det. Og så, ja, samtidig med det, så var man jo... man hadde begynt å bli litt lei da. Det ekstreme mengde med trening. Hadde utviklet, eller åpnet et øye for alle disse søte jentene der ute, og litt fester, og det går jo ikke an å kombinere det. I hvert fall, et sånn type talent har jeg ikke, hvor jeg kan det. Noen har jo det. Ja. Sånn ref på Gascoigne i fotball. Det var en annen tid, da, men det er jo sånn, det skal litt til å få kombinert det, selv om det på en måte, si 90-2000-tallet var det faktisk en sånn siste epoken hvor det faktisk var mulig å dra på pub og være, jeg tror veldig mange ganger, hvis du tar tippeliga-spillerne på den 2000-tallet og sånt, det var mye, altså, mye party å fylle sånn, her, men når du først er innenfor døren her og har et visst talent, så tror jeg det bare funker da. Nå sporer vi litt av en sånn Premier League da, på tidlig 90-tallet. Ja. Jeg hører jo på den When We Were King-podcasten, hvis du kjenner til den. Ja, ja, ja. Hvor de går gjennom disse lagene da, som Wimbledon, og det er sånn gutter drakk seg. Det var ikke sånn 2 pints på puben etter trening. De drakk seg dritings liksom 3-4 ganger i uka. Så det var jo en helt annen kultur. Jeg tror Steven Gerrard også var sånn full i en eller annen ganske sånn avgjørende, sånn viktig... Gerrard, jeg kjenner ikke den historien, men du har jo sånn Tony Adams, kaptein på Arsenal, som var dritings 19 år på rad. Paul Merson var jo sånn kokain, det var sånn rusavhengig... Paul Merson var jo, det var sprit, kokain, gambling og horror, det. Hele firekløvet. Man kjenner jo igjen den, man gjør det. Men, ja. Vi har jo egentlig bare Klaus da. Ja, han har jo, ja, det beste eksempelet vi har i Norge er jo han. Ja. På hvordan det er å spille i Premier League, og å være, ha legendestatus, levere på det nivået der, og leve tidenes dobbeltliv. Ja. Nei, han nå er jo ikke til knærne engang på dobbeltlivfronten, holdt jeg på å si. Jeg skjønner, liksom, du kan ha vært liksom proffspiller på 90-2000-tallet, men du er fortsatt sånn der, du kan dukke opp på stadion og få sånn stjernetreatment hvis du har vært sånn, den norske stjerna på den tiden. Altså, man huskes da. Og det er sånn, se på liksom, for eksempel av Jon Arne Riise, når han er i Liverpool. Ja. Han... La oss si det sånn, han har en rimelig høyere stjernestatus i Liverpool enn han har noe sted i Norge. Ja. Virkelig. Eller, ja. Jon Carew, Villa, Solskjær selvfølgelig. Ja. Har du en sånn kultstatus, så går jo ikke den bort, på en måte. Men altså, det er veldig rart, altså, bare sånn der... jeg har også snakket om Riise og Carew, hvordan de har sånn forvaltet sine karriere og støttespill. Ja, det er jo sånn... at man, nå er jeg sikkert Riise på, jeg følger jo ikke hans liv og karriere, og sånt, og liksom, man skal tenke liksom at ting går jo veldig bra etter karriere med penger og alt mulig og sånt, men det er sånn der... Ikke med han. Nei, kjenner du han, eller? Ja, altså, på hils, jeg skal ikke begå meg ut på hans reise. Nei, jeg holder meg unna det. Da raper jeg litt i stedet her. Ja, det er nydelig, men det er sånn der, du har vel sett din fair share med idrettsutøver inn på klubber og sånt, at det er ikke akkurat noen, det er ikke nødvendigvis Saints 24-7 dette her.
Nei, altså igjen, jeg er ikke glad i å utlevere noen, men jeg har jo... Det er en bra tegn. Jeg har mye på folk etter min arbeid i utliv. Under at du lever ennå, hvis du har mye på folk i tillegg, det er sånn der... Ja, men det er sånn, den sånn utlevering er jeg jo ikke glad i. Det var jo også noe det vi snakket om i sommer. Jeg har jo signert en avtale med han Espen Lervåg om serie om livet mitt. Det fortalte jeg jo en del om. Ja, morsomt. Det er jo... Det er jo også sånn... jeg vet ikke helt hvordan jeg skal legge det fram, men dette blir jo... Altså, Exit da, så er det jo 4 anonyme mennesker som ingen vet hvem er. Ja, ja. Men hadde man visst hvem det var, så hadde det jo det vært ganske unikt. Hans unique selling point her er jo at han går til produksjonsselskaper, til TV-kanaler, og sier at her har vi jo fyren, det er Sverre. Men igjen da, å utlevere folk der er jo ikke det som er tanken. Hovedkarakteren skal jo ikke hete mitt navn. Man skal jo... Man kan si at det er basert på meg, men det skal jo ikke... Vi skjønner hva du mener. Ja, altså, sånn, vi skjønner hva du mener. Også, jeg merker annet. Jeg blir dårligere og dårligere til å ordlegge meg til det. Ja, men da har du meg her til liksom... Folk har jo skrudd av for lenge siden uansett. Ja, det er ingen som hører på den dritten her uansett. Men det her er jo, dette her er jo da norske, bare liksom skal vi si, Mark Wahlberg er jo Vince i Entourage. Det vet man som at det er basert på den der, de her idiotene rundt livet hans liksom, så er Ari Gold er også basert på en sann, altså det er veldig mye basert på sanne karakterer, og jeg digger jo den, jeg har sett alle episodene sikkert 3 eller 4 ganger, tror jeg. Jeg har vurdert å se Entourage på nytt igjen. Det er mye bedre andre gang. Ja, det er det. Og 4. gang er det best. Fy faen. Men selv de dårlige sesongene blir bedre også, da, kanskje. Ja, det var synd at det ble så dårlig på slutten. Men det er jo alltid noe. Serier jeg har sett på nytt igjen. Gomorra, min favorittserie. Italiensk mafia om Camorra-mafian. Yes. Eastbound and Down. Tror det er den jeg har sett flest ganger på, bare begynt på nytt igjen. Family Guy, selvfølgelig. Ja. Ja. Men vi var på, hva var det vi egentlig snakket om? Hvilken serie var det? Nå har vi begynt å spore. Nei, vi snakket om serien om meg. ja, Entourage og... Ja, bare for å si, det var bare noe jeg kom på, for vi snakket om det sommer. Men hvem skal spille deg da? Kan jeg bare si det viktigste om den serien, som jeg sier til han Espen, for den kontrakten sa han jo for lenge siden. Jeg er bare glad for å få betalt noe jeg er på forhånd. Så, har du ikke royalties på det? Jo, jeg har en bunnsolid kontrakt på alt som er der. Ja. Men som jeg sier, det er superkult hvis det blir noe av. Yes. Men altså jævlig greit hvis det ikke blir noe. Det, jeg luter vel med jo lenger det drøyer. Og, altså de har jo vært ute og pitchet sånn. Noen er interessert og så videre. Men det ligger jo ikke i mine hender. Espen Lervåg og han Stefan Ludvigsen er det som holder i de trådene. For Salto Film og Fjernsyn. Piloten er skrevet da. Altså jeg har bare blitt intervjuet i et par timer. Du har ikke sett pilot? Nei, jeg skal fortelle deg nå. Jeg ble intervjuet i 2 timer foran en sånn green screen, og så har de kuttet ned det til en teaser da, på 5-6 minutter, og leide inn barneskuespillere som spiller meg som liten, og de har jo, altså, jeg vet ikke hvor mye penger de har lagt i det, men de har laget det er vel en teaser det heter. Ja. Pilot er det jo ikke, for det er jo mer omkostende, eller kostbart. Ja. Så nei, den som venter får se. Jeg håper at min nevø skal spille meg som 12-åring, for han er jo 12 nå. Ja, og han, han liker også by på seg selv. Men det er så du begynner på 12-årsalderen? Ja, det er vel tanken her. Så da kommer den historien vi ikke skulle snakke om her frem da? Ja, du får den ikke nå. Men, nei, vi skal ikke ta den her nå. Men, vi sparer den. Jeg sparer den, ja. Nei, men igjen, hvis det blir noe av den serien, er det kult det. Og hvis ikke, helt greit. Det er det beste utgangspunktet. Det er en veldig sånn stoisk nesten ro på prosjektet. At det er sånn, litt sånn som, hvis det blir noe, fett. Og penger spiller ingen rolle. Nei, det er ikke motivasjonen her. Selv om det blir jo bra med penger da, eller
i norsk målstokk. Hyggelig med penger. Nei, hyggelig. Altså, ja. En helg på byen i hvert fall. Eller et par din, nede på Capri. Neida. Men det, det er jo... Ja, men det er jo ja, det, det er jo åpenbart gøy. Og så er det også... Det er sånn der... Tenk at vi har kommet til 2023 nå, var en som sa at altså det er snart 50... Ja, det er 50 år siden, siden 70-tallet. Ja. Om et, og 8 år så er det 50 år siden 80-tallet. Altså da vi vokste opp på 80-tallet, så var det 50 år siden. Det var jo lenge før 2. verdenskrig. Det, ja. Det er helt sinnssykt, tenk på. Ja, det er det altså. Men det jeg føler nå da, som ja. Følger han med vøen min og sånn, barn får jo ikke lov å være barn lenger. Mm. Vi fikk jo lov, altså da, nå er jeg fra, det skal jo sies da, jeg er fra Ulvøya. Ja. Mm. Der er det jo, altså å være barn der var jo helt magisk. Du kunne bare løpe ut etter skolen og komme hjem helst så sent som mulig. Mm. Liksom barn skal ses, men ikke høres. Det fikk jeg høre da jeg var liten. Men barn får jo ikke lov å være barn i dag. Det er jo den overvåkningen og... Og på med hjelm hvis du skal klatre i trær. Jeg føler man er veldig overbeskyttet. Mm. Det er. Ja, ja, helt åpenbart. Men det, det er altså som, det jeg skulle frem til med det her, vi kan følge det barnesporet, men bare før, når champagnehjernen min liksom bare hopper litt frem tilbake her, ja. Så er det jo det som er gøy med 2000-tallet, og det tar sikkert ikke mange årene før vi begynner å liksom virkelig romantisere 2000-tallet, fordi det var jo en tid hvor internett var ikke noe du gikk med i lomma, og det var ikke denne type, du hadde ikke GPS-kart, du hadde ikke appene, du hadde ikke sjekke-appene. Dette var egentlig, og det var den siste epoken av et cash-samfunn, som vi var inne på liksom, ja. Helt i starten her, og det var, skal vi nesten si litt old school-sjarm over det, at det var ikke dekning noen, hvis du kom innenfor et bygg, så var det ikke dekning for eksempel. Man ringte jo på hos vennene sine og spurte om de kunne komme til å leke. Ja. Nå er du tilbake på barndommen. Ja, helt barndommen. Ja. Altså, i dag er jo det helt uhørt. For det kostet 5 kroner å ta den telefonen og ringe over til naboen og høre om de var hjemme fra hustelefonen. Ja, ja, det husker jeg godt. Jeg tenkte jo bare på utelivet igjen på 2000-tallet. Ja, ja, det, jeg kjenner det. Det var det jeg siktet til på, at det er den siste epoken. Jeg leder med et par glass, det er jeg da, så det er vel derfor jeg skjer ut der. Det er sånn, for vi tar barnegreiene, men det er sånn 2000-tallet, utelivet da, er liksom noe, det er ikke så langt uten 90-tallet og 80-tallet, for eksempel, det er som du sa, sånn, cash i døra, det er, du har ikke en mulighet til å drive tekst rundt til hvor vennene dine er. Det er mye randomness. Du stikker, ja. Du tar sjansen på å stikke dit og ikke komme inn den kvelden her, og så videre. Ja, og, ja, det må jeg i hvert fall skyte nå. Grunnen til at, at jeg var kallet flink med det jeg jobbet med, som var, altså, igjen hater ordet å være partfikser, men promotør, ja. Det var jo ikke Facebook da jeg satt i gang. Nei. Så jeg tok jo og printet ut flyers da jeg hadde fester. Begynte på Majorstadkrysset. Gikk innom eiendomsmeglere, frisørsalonger, klesbutikker, gjennom Karl Johan, Aker Brygge. Introduserte meg selv, fortalte om hvem jeg var. Kom hit. Jeg husker det var mye Stravinsky. Og living room. Steike Stravinsky, ja. Og det var jo ikke folk vant til, at det kom liksom en inn på kontoret og investerte til fest, midt i arbeidstida. Og jeg hadde jo alltid dress, og var jo upåklagelig antrukket. Så, jævla sånn håndverk, det var det det var. Ja, dette var faen meg, det var håndverk, ja, det var det. Rett og slett. Nå er det jo bare å sette opp et event på Face og blaste ut invitasjoner. Ja. Jeg tråkket rundt til hele byen. Det var sånn det var da. Det var algoritme, helvete, kom jo kanskje litt senere, da kom det sånn 2017-2018, jeg vet da faen jeg, men det var det, ja, altså hvordan skal du få ut ordet og få i gang en buss? Det var et håndverk, rett og slett, altså du kunne måtte spasere rundt, det var mobiltelefoner, det var ADSL-internett. Røyksignaler funket jævlig dårlig, prøvde meg på det også, men det funket dårlig. Men hva var det, altså ja, for du hoppet ut derfra. Jo, til barndomsårene, det er jo gøy da, å tenke på at vi er jo 82 år i gangen. Jeg synes vi er på en måte født tidlig på 80-tallet, har fått sett en verden før og etter. Vi har fått være barn. Vi har fått være barn. Mm. Jeg synes det er veldig fint sagt, det er veldig vakkert sagt. Vi har fått være barn, og vi har sett tiden og verden før mobiltelefon og internett. Mm. At man faktisk skal sitte på en datamaskin som ikke er på internett, det gjorde jeg da var litt.
Ja, for det er også sånn, jeg tror USA er det beste eksempelet på det. Og der mener de jo at de mister jo, eller de har mistet evnen til å kommunisere. For det er bare teksting. Ja. Og det er ikke bare det er ikke bare det at det er teksting, det er forkortelser på alle ordene også, i tekstene. Ja. Så nei, det er klart, når vi er ute og var i New York nå da, med Helene, du er på restaurant. Vi har jo en sånn regel at vi legger mobilen ned når vi er på restaurant. Greit, vi kan ta en liten story og sånn, men det handler om oss to, vi er på date. Vakkert. Du sitter og ser på folk, når de ikke spiser, så sitter de bare på mobilen. Det er helt vilt. Om det så er i New York, i utlandet. Det er helt sykt hvordan den mobilen spiser opp livet ditt. Ja, ja. Det er greit sånn... hjemme da, ukedagene selvfølgelig, man sitter litt med hver sin Mac og kaster litt blikk til hverandre og har en kommunikasjon. Dagliglivet heter jo det. Det må man jo forholde seg til, men når man er ute på et event da, som det og en date er med et par eller jeg holder på å si ute med folk, at du ikke klarer å legge bort den mobilen da, det er helt sinnssykt. Det er så mye å snakke om der ute. Jeg liker jo det, altså enten må du påpeke det til folk, altså bare sånn nå legger vi ned, for det er veldig fort gjort å sånn sjekke, og det er noe veldig uhøflig med det, men det er ikke intended uhøflig. Hvis jeg skal sjekke noe, så er jeg veldig på det å beklager, nå må jeg svare på en mail, det er jobb, da er det greit, men det å bare sitte sånn og scrolle mellom rettene, og så når rettene kommer, så er det litt sånn presentasjon av servitør, så spiser du. Det er så mange, jeg tror, altså sånn, det elsker jo vi, å bare sitte og analysere de andre på restauranten. Ja, der har du han heter det og det, er fra det, yes. Og de, lager vi litt sånn, lager vi et litt sånn skuespill om hva som skjer i kulissene der. Det kjenner meg veldig igjen i, det er jævlig gøy. Og så bare så ligger navn på det, og han er syk jævel, og han liker, og her ser du, her har du ingenting å prate om, dette her er typisk kanskje sånne kollegaer som ikke liksom helt komfortabel. Ja, jævlig morsomt. Det der er søsken, men det er mulig de lå sammen en natt, jeg vet ikke. Nei, den tar vi bort. Den tar vi bort. Vi sminker bort masse her, forskjellige greier, men hadde jeg noe jævlig bra? Jo, det er altså sånn. Skal vi ta en skål? Hvor lenge har vi holdt på nå? Jeg vil også holde det som en liten hemmelighet da. Så når du får fylle nøya og skal ta vekk 75% av podcasten, så er det ikke sikkert at den tidskoden jeg sier nå er riktig, vet du. Nei, jeg føler jeg kan gå innenfor det, eller stå innenfor det meste i dag, altså. Ja. Så er den jævla stolen her. Ja, den stolen skal du gitt litt ned i den, du. Vet du hva jeg har begynt å gjøre? Kan vi bytte plass litt? Skal vi føle hvordan det er? Går det an? Det kan vi godt gjøre. Vi kan ta tidspause. Ja, vi gjør det. Så tar vi bytte. Det er gøy at du sitter... Skal du få føle hvor jævlig det er? Herregud, det er sånn her det ser ut som jeg sier her. Ja, det er helt jævlig. Men hvordan, hvis jeg sitter sånn så her nå, veier jeg mer enn deg? Se, for den stolen er ikke helt fint nedover nå. Jeg tror vi er ganske likt, 75-ish. Nei, jeg veier 83. 83, ja? Ja, det er de 15 centimeter. Men helvete. En kilo per centimeter. Altså, folk tenker at jeg er 1,74 og veier 75 kilo. Det er noe gærent med... Kan jeg se meg selv i speilet eller kamera? Ja, nå må du se deg selv, må du huske mikken, ikke sant? Jeg tok jo på meg den der kulturelite høyhalseren i dag. Ja. Jeg synes det er jævlig gøy. Jeg må bare si at hvis stolen går for langt ned, at jeg ikke sitter sånn. Så, det er et eller annet nå, hvis du ser på kamera nå ser jeg ikke så jævlig høyt. Dette er seks år så, drit. Wolfgang, dette er big boy. Nå som jeg sitter her i stolen. Det var veldig hyggelig å tisse i kors med deg, forresten. Det var jo vakkert. Der var vi ganske like. Du har en veldig vakker pikk, kan jeg si det. Ja, du er penis, like med deg. Penis. Er det lov å si at vi er jo ganske like der? Altså, vi er født i samme år, samme type penis, samme type smak i damer og... Ja. Er det lov å si det? Ja, jeg har jo aldri møtt kona di. Men, veldig rart å sitte faktisk her. Her det ser ut som. Jeg synes det var mye deiligere å sitte her. Ja, for du har jo sånn teppe, synes du det? Ja. Og mer behagelig. Du pisser jo på gjestene dine når du sitter her, og jeg sitter her. Nå har det jo vært, hva du sa, 400 pers her. Veldig. Jeg kan tenke at alle de 400 skulle gjerne... Er det første gang noen sitter her? Nei, jeg har blitt intervjuet før, men... nei, det er ikke første gangen. Her kan jeg jo til og med sjekke hår og sånt. Ja, her har du muligheten til å komme mens jeg sitter og prater sånn. Ja. Og det skulle si at kommunikasjonsformen,
Ja. Jeg bryter opp ofte liksom telefonsamtaler ja. Som kan vare, da mener jeg sånn 2 timer, 3 timer, 3,5, det kanskje lengst jeg har hatt det siste. Bare sånn samtale som bare går og går. Jævlig hyggelig. Eller ja. Også type sånn der, ikke sitte og tekste hele tiden, men kanskje sende en videomelding og ja. Sånt. Da. Men jeg old school, jeg ringer. Ringer jeg fint. Særlig kunder, altså, det jo det jeg god på. Altså jeg jobber jo, jeg kaller det med salg, men jeg kamuflerer jo kundepleie som salg. Og ringer og tar den oppfølgingssamtalen etter et event, hvordan ja. Var det og hvis jeg får en mail i stedet for å svare på den du må nærmere mikken må nærmere, ja, der er det. I stedet for å svare på mail så ringer jeg jo og så følger vi opp med et referat på mail men den der kunsten å snakke i telefon. Mitt inntrykk at alle, nå jeg litt i jobb da, men kunder setter pris på å få den telefonen. Mm. Ikke bare få en sånn mail, sånn hei, hvordan var det, og så videre. Man får jo uttrykt seg mye mer på muntlig. Og man får jo snakket litt mer med, altså, kall det kroppsspråk. Folk skjønner jo kroppsspråket ditt i en samtale. Ja, ja, ja. Mm. Jeg har jo vært så feig at jeg har jo jeg tror aldri invitert en gjest på telefon. Av 400 gjester. Ja, du tekstet meg. Jeg tekstet alle sammen, ja. Jeg har mailet og tekstet. Kanskje mange gjester jeg har gått glipp av. Nei, det kanskje du burde ringe. det er jo en del jeg har fått nei opp igjennom og sånt. Og det er jo sikkert unngåelig, men sånn der... Hvem er det... Nå er det jo jeg som sitter her ja, og intervjuer deg. Hvem er det du har fått nei av? På en måte. Og... Vi har fått med, Magnus Carlsen sa jo nei 2 ganger først, ja. Og så greide jeg lure han inn i det. Det er sånn, du må treffe på timing. Det er jo kredd å få han hit. Ja, men vi kjente hverandre litt før vi spiller fotball sammen, så jeg måtte legge opp en liten plan. Ja. Og det funker som regel. Men de er fra Neia, det er vel kanskje mer sånn som ikke har lyst til å komme på da. Som er meg i 2019. Jeg er redd for å si noe feil, eller at de ikke føler at de er riktig person, at det har vært for mye hit i det siste, eller litt sånn type, det er nesten ingen nå lenger som ikke svarer. Mm. Men jeg husker ikke det er så mange som har sagt nei. Det er en del kvinner som har sagt nei da, ja. For en stund tilbake. Nå sier de fleste ja. Mm. Kjendisgjester er litt avventende, men jeg inviterer veldig få kjendiser egentlig. Ja. De er kjedelige. Nå sitter jo jeg i sånn der intervjuposisjon, ser du på meg som en kjendis? Godt spørsmål. Jeg tror vi må ta nabotesten på det. Ja. Jeg tror hvis du skal være kjendis, må naboen vite om det. Jeg tror ikke naboen din eller min vet om deg og meg. Jeg så på den Beckham-dokumentaren på Netflix. Ja. Og da var jo, da hadde de sendt ut fra The Sun, var det vel? Et team rundt i hele verden, helt til de fant en som ikke hadde hørt om Beckham. Og det var en gjeter i Chad. Og det blåser opp på forsiden der. Så... Jeg vet ikke hva jeg vil med den. Så. Jo, men det er jo der hvem... man er veldig opptatt av kjendisnivåer i Norge. Ja. Altså A, B, C... Jeg vet ikke om kjendisen er så opptatt av selv om, men det er mange kjendiser som lever av å være kjendis. Ja, det er jo bare å se på alle disse dumme programmene, det, hvor alle er med på alt. Kan jeg komme med et sånn liten brandfakkel her? Ja. Det er oppsiden å være kjendis. Ja, for nå er du gjest, så kjør på. Oppsiden å være kjendis. Er det stort sett isolert til menn? Og da hvis vi isolerer det til typ 17-29 år. Ja. At der er det kun nesten bare fordeler og moro. Og så er det litt fordeler i 30-40 årene. Men for hva er kvinnes fordeler å være kjendis? Jeg kan jo... Det kan jeg bekrefte. Jeg var jo kanskje det man vil kalle kjendis da jeg var i 20-årene. Ja. For da var det jo masse media. Mm. Mye TV3 og altså, drit i trygdekontoret, det var jo mye annet også. Du ble gjenkjent på kaffebrenneri og... Ja, altså, det var jo sånn... Det var jo litt selfies og sånn. Men jeg svarer ja. Mm. Men, og det når det gjelder tilbud fra motpart og sånt, det... Motpart? Sier vi da kvinner? Ja, jeg sier motpart. Det var veldig vika og upper class. Ja, se på den jævla turtlenecken her da. ja, det var veldig upper vika å si. Fikk du med deg en bra motpart hjemme i går? I går så sov jeg med min kjære Len, som jeg har gjort i 9 år. Nei, men
og være mann og være kjent. Ja. Det har jo det er bare utelukkende fordeler. Rett og slett. Er det det? Men altså på at det er jo sånn det er ikke noe det er ikke noen sånn kjempeopptur å bli gjenkjent heller sånn i 45. Altså Tande P gikk jo fullstendig angstmodus. Ja, men hvem var det som ville ligge med Tande P da? Skal jeg love deg. Jeg tror det var flere, noen trøndere som ville det. Så akkumulert at det flere som har lyst til å ligge med Tande P fra tidenes morgen, eller holdt på å si, fra han var A-kjendis, si enn deg og meg til sammen. Okay, ja, det, tror du ikke det? Hvis du tar hele Norge under ett, så skal du ligge med Tande P? Tande P skal få for den. 1-0 til Tande der. Altså en mørkhåret, robust... Nå er det jeg som sitter på champagne der. Ja, ja, nå må du jobbe. Hva synes du om champagne da? Ja, den var helt nydelig den. Skal vi slippe Tande P? Jeg tror ikke jeg kan si navnet, for det er vel hvertfall branding. Ja, det driter jo jeg så. Nå, ja, men jeg likte veldig godt å sitte her, altså. Men jeg skjønner godt at, at du føler liksom at du har makten her. Det som er liksom, jeg synes har alltid vært litt sånn dårlig gjort, er at lyssettingen er litt bedre der du sitter enn hos gjesten. Og jeg har ikke giddet å gjøre noe med det, for jeg er bare sånn, når jeg er ferdig med episoden, så er jeg så ferdig med episoden. Det er nesten, jeg skal ikke kalle det på en måte som et ligg, men altså... Jeg har litt pudder i veska, hvis vi tar panna av det der. Du skinner noe jævlig panna. Du gjør det. Men nå må jeg bare spise... Jeg bare det er veldig gult lys. Det er sånn lysstoffrør, så vi har kunnet med fordeler som skrudd av og sånt. Men jeg har jo holdt på å si, sett på YouTube og sånn, ja. Men det ser ut som du sitter i en bunkers. Men her er det jo utsikt over hav, og det er jo helt nydelig her. Jeg sitter og ser bort på hester nå. Ja. Nå er det jo horse show, er det Oslo horse show? Dette vet du bedre enn meg egentlig. Ja, det var det jeg skulle si. Det første jeg sa da jeg kom og møtte deg her, det er jo, her er jo jeg på jobb med en gang, for Fursegruppen. Ja. Hashtag spons igjen, ja. Har jo all mat- og drikkeinntekter på Telenor Arena. Så her renner jo penger inn mens jeg sitter her. Det er jo veldig behagelig. Har du noen gang flørtet med en hestjente? Vet du hva? Jeg svarer ja. Men det er foreldet. Det er lenge siden. Så foreldret, da kan man jo snakke om det. Ja, fikk du champagne ut av nesa da? Ja, det var like før. Liksom ja, hele middagen kom ut. Men foreldret, men da... Det må ta en sånn der, hva heter det? Sakte film replay på, for jeg tror den kom ut av nesa der. Jeg gjorde det. Ja. Det tar vi på TikTok eller et eller annet sånt. Ja. Altså, men jeg har ikke ordnet med noen hestjenter i min korte karriere. Hest er best overgang. Men det er jo noe sånn, man får litt sånn at det er kanskje sånn litt prippende vestkantjenter som er sånn heste, som har ressurssterke foreldre. Og, ja, det er jo det en klisjé. Er vel, du kan tenke da, altså, da jeg var ung, hockey var jo dyrt å drive med. Mm. Men å drive med hest, det kreves jo andre ressurser. Altså greit å drive med språk, altså, det her vet jeg ikke for mye om, men jeg kjenner jo noen hestjenter med rikforeldre, og det er jo millionidrett fra du er ung. Det er verre enn alpint. Hvis du eier hestene selv, ja, alpint er jo langt bak. Det er jo ja, det er nok dyrere enn hockey, men det er mye på grunn av utstyr og bytte ut og smøring og sånn. Ja, ja. Men, skikort. Ja, skikort, jeg har gjerne. Dyre skikort. Dyre skikort. Ja, hest er nok, det er nok indrefilen innen idrett, ja. Når det gjelder pris. Hvordan har du notert det? Altså, nå har vi såpass lagt ut her nå, tror jeg, hvis jeg sjekker tallene riktig her nå, så er vi ned på 120 lyttere. Hyggelig at du henger med. Er det live? Neida, okay, det er ikke det. Blir du stresset da? Nei. Jeg har den vannfaste sminken. Nei, jeg må tøye seg sånn. Jeg kan jo statistikken. Hvis jeg begynner å svette, så synes du ikke den er vannfast. Det er jo helt lekkert da. Jeg kan få litt sånn pannesvette når jeg prøver å tøyse med gjesten. Og gjesten ikke responderer på det. Ja. Da får jeg pannesvette. Du må jo være sponset av vannfast sminke. Ja, du mener det. Ja, altså det der dumme comfyballs-greiene dine. Unnskyld meg. Du må ikke snakke stygt om sponsoren min. Nei, men vet du hva? Jeg fikk en pakke fra comfyballs for 10 år siden. Så jeg promoterte de lenge for deg. Og gjorde det? Du var ambassadøren? Ja, jeg var altså, ambassadøren. Jeg fikk en sånn superkit som jeg la ut på Facebook da, på den tiden. Ja. Så altså, jeg har jo gått deg i næringen der for lenge siden. Men hvor er trusene mine? Er det, ja, det skal vi ordne etterpå da. Ja. Der skal vi Helene skal få, og vi har, altså Comfy leverer nå også. Ja, jeg trekker tilbake det. Skal vi ta sjekken? Ja. Det er Comfy. Ja. En black comfy, da. Det er litt sånn som black, det er en helt svart, sånn veldig skred comfy, liksom sånn sort drosje. Jeg kjører kommando.
Kjører kommando jeg da. Ja, men nå ser vi ikke. Nå må du reise opp. Nei, vi skal ikke se det. Vi skal ikke se det. Kjører du? Hei, går du kommando? Nei, jeg gjør ikke det. Ja, men du hadde ikke overrasket meg. Det er ingenting som skulle overraske meg med. Jeg gjorde det i veldig mange år. Jeg synes det var jævlig behagelig. Ja. Behagelig? Behagelig, jeg synes det var dritbehagelig. Gå kommando med kukken mot glidelåsen også? Ja. Sipperen? Altid, jeg gikk kommando. Ja, det var veldig mye da jeg var yngre. Det var bare et jævlig gå kommando. Men er det diggere? Det synes jeg, hadde det ikke vært for at nå som man er voksen, han betaler for mye rens, så hadde jeg gjort det. Er du gæren å gå kommando, jo? Unnskyld, det er jo fasit. Men fordi at det er god sædbehandling, eller fordi at det er deilig for penis? Det er jo jævlig digg å bare gå naken. Joggebukse, ja, men in jeans? Ja, joggebukse har jeg aldri hatt meg, tror jeg. Noen gang, tror jeg. Men skinny jeans, nå har jeg jo lært at skinny jeans, det var tydeligvis da fra 2012 til 2020, rest in peace skinny jeans. Jeg får jo... Får så pepper, jeg. Du, da tar du feil, for jeg skal på rave i morgen, og da skal jeg ha skinny jeans. Går liksom, da får jeg gnagsår under armene, når jeg har på meg de buksene der. Men med skinny jeans er jeg ut, da. Det har jeg fått lære på den harde måten i sentrum. Ja, men det er liksom... skinny jeans, det har kommet for å bli, spør meg, altså. Det er... Du har ikke byttet du, altså. Du har ikke gått over til noe... Løser i snippen du? Nei, jeg liker jo komfortabelt på jobb. I dag er jeg jo pent kledd, fordi jeg har møtt en litt større kunde, hvis det er lov å si det. Ellers så er det er jo fredag nå, så jeg er veldig sånn på casual Friday. Litt hette genser og caps, det er lov da. Ah, ja, det har jeg ikke sett deg med, det er litt lekkert. Nei, jeg har ikke så mye Insta-poster på det. Men det jeg kjører nå som det er høst, da, hette genser caps over en blazer. Ja. Så da blir det som business casual. Fy faen, det blir så avansert for meg dette her, men når jeg har vært ute på byen, så er det sånn, så får jeg høre at buksene de er for stramme. Mm. Vi tok en liten sånn Instagram-test på det. Buksene var for stramme. Ja. Fikk jævla juling på det greiene der. Vi skal jo innom meg etterpå, for jeg skal jo levere av meg... Skal jeg låne buksene av deg, du sier? Ja, du skal få se på de buksene jeg skal ha på meg i morgen. Og se hvordan de sitter på deg. Det er jo... Da kan vi ta noen bilder fra livet ned, så legger vi det ut, og så sier man ABC. Hva er favoritten? Jeg skal gi deg ternekast, det. Men jeg merker jo det etter jeg satt meg her, det er jo... Jeg følte meg litt mer sånn oppesen her. Ja, du gjorde det, ja. Jeg ser litt mer ned på deg, for jeg sitter jo mye høyere. Du gjør det? Ja, litt. Ja, men nå har jeg senket meg litt også. Men det er ikke bra, men er det kanskje litt av suksesskriteriet for en podcast at jeg har sittet over gjestene hele tiden? Jeg tror de blir så ydmyka når jeg sitter der og møkker stolen jeg satt i sted. Men jeg synes den er dritig. En liten sånn til alle fremtidige gjester der ute, skal jeg snakke ordentlig inn i mikken. Be Wolfgang om å sette seg i den stolen han prøver å få deg til å sitte i. Jeg synes den her var diggere, ja. Det er bare sånn, du blir bare gul i trynet å sitte her, det er det eneste... Jeg elsker denne her. Du er sikkert så nøye med utseendet da. Det er det ingen av oss som er det da, Sverre? Nei, jeg er ikke påfengelig her. Det finnes ikke. Hvor var det vi var? Nå er vi på en ordentlig snør her. Jeg begynner å bli sultne, skal vi... Begynner å bli sultne allerede? Ja, nei, jeg har god tid altså. Du har fasta? Jeg tuller litt. Ja, jeg begynte jo å faste lenge før jeg hørte på den, skal jeg si, dumme podcasten din. Nå begynner negginga her. Nå kommer 2007-svaret tilbake her. Men det fikk jeg faktisk fra kjæresten min. Jeg vet jo ikke blir for nærmet. Ja. Men det med sånn periodisk faste har jeg holdt på med en stund. Ja. Ikke hver dag, men si mellom 3 og 4 dager i uka. Ja. Og da er det jo fra 6 på kvelden til jeg spiser lunsj da 11-12. Så mellom 16 og 18 timer faste. Men jeg har alltid melk i kaffen på morgenen, så jeg bryter litt der. Men jeg tror det, altså, sånn, har du hørt om sånn faste imiterende diet? Nei. Man kan spise litt uten å bryte den jævla ketosen. En dråpe, det går hjemme hos oss, det er H-melk faktisk. En dråpe H-melk i kaffen. Ja, men det er ikke faste. Hvis man kan spise det man spiser, jeg vet ikke, jeg kan ikke noe om det her altså. Nå snakker jeg bare ut her. Vil du ha en liten tip-off? Du kan ta... Få på litt... Altså når man begynner å bli for litt promille, så smaker jo egentlig, kan jeg være så basic og si at jeg smaker ikke veldig forskjell på denne her enn forrige champagne, altså. Nei, men det har du helt rett i. Ja. Jeg, løken er tema. Jeg jobber jo med mat og drikke.
Og jeg kan innrømme at jeg later som jeg kan mye, mye mer enn det jeg kan. Og du har helt rett i det, med en gang du har promille, og smaker på en veldig god vin, kontra en god vin, dårlig vin. Mm. Den dårlige vin du kjenner igjen, men en god og ekstra god vin, er ganske likt altså, når du har høy promille. Det er nøkken for å lykkes med noe som helst som handler om utelivsbransje, det er alkoholavansen, kan man si det? Ja, det er mulig, ja. Altså, men det er ikke noe mat å tjene. Det er ikke noe penger å tjene på maten, det er alkoholen hvor nøkkelen ligger. Oh, ja, nå skjønner jeg hva du mener. Ja, ja. Mat er break-even-prosjekt på våre restauranter. Stort sett overalt. Det var jo derfor vi valgte å holde stengt på de fleste av våre steder under pandemien, selv om du kunne servere mat. Ja. Alkoholen er jo der penger ligger, uten tvil. Kunne man snudd på det og si at maten er dyr, men alkoholen er skitbillig? Ja, jeg tror norske myndigheter ville hatt et ord med laget der. Kan de det? Kan de det? Altså, dette er ikke mitt bord da, så det blir bare tullet at jeg sier noe. Men det er jo, sånn som i Norge, ja. Fun fact, happy hour, det er ikke lov i Norge. Nei, ikke sant. For å reklamere med det, det er ikke lov. Nei. Du har jo ikke lov å poste et bilde av en label eller noe som helst alkoholrelatert egentlig i sosiale medier, når vi skal promotere en, kall det en winemaker's dinner, da, som det heter, eller noe som har med våre steder å gjøre. Så alt er flander på den, og du får den slappa rett inn med en gang du gjør noe gærent. Hvis man kunne kjøpt en flaske på Polet for 230 kroner, og så selger du den for akkurat 230 kroner, det er kanskje under. Ja, da er det en del skasser og avgifter som man går i minnes på. Men ja. jeg vet hva, jeg vet ikke om det er lov. Det var det jeg var interessert i, er det lov? Det vet jeg ikke, så blir det bare veldig feil hvis jeg skulle uttale meg om det. Tenk deg bare sånn, det på det stedet, restauranten her, så kan du drikke vin for 40 kroner glasset. Ja. Altså det blir den forspillbula, ja. Jeg tror ikke det er lov, faktisk. Ikke sant? Jeg er veldig sikker på det. Happy hour er ikke lov. Det er ikke lov å tape penger? For liksom bare det er ikke lov å promotere alkohol, punktum. Ja, men promotere er jo en ting. Hvis du bare sier, altså, Happy hour er jo å promotere alkohol. Mm. Hvis du annonserer og promoterer det, men hvis du bare har en policy på at vinen min er billig. En annen ting, jeg er veldig sikker på det, du kan heller ikke informere om at det er hyggelige priser på alkohol. Nei. Eller hyggelige priser i barn. Det er, så vidt jeg har forstått, ikke lov det heller. Ja, det er fair nok det. Det er jo, vi lever jo i et nisseland, bakvittland. Du, ja. Jeg skal ikke være, det her er ikke mitt bord, uttaler man. Jo, men dette her er absolutt vårt bord, for du og jeg skal starte Juicy Beef and Cheap Alcohol Restaurant, med litt bedre konseptinnpakning og litt bedre titel kanskje på restauranten. Så blir det da blir det den beste biffen på taket. Her må noen konsulenter inn, føler jeg. Vi skal få inn noen sånne, hva heter det, art director og litt sånn. Og er du en konsulent? Og Nei, men jeg tenker, det jeg kunne tenkt meg er å starte en sånn eksklusiv fine dining kjøttrestaurant på min takterrasse, hvor det har vært. Oh. Hvor det er plass til 8 personer. Og ja, du har jo vært der. Har du tro på det konseptet? Ja, men det første jeg tenker da, altså, billig kjedelig tanke, sånn, skal mattilsynet opp der og godkjenne ting før man kan sette i gang? Ja, men det her må jo være sånn venners greie. Ikke noe kommersielt da, men hold deg fast. Ja. Air meal and meal. Air meal and meal, ja. Ja, Wolfgang, han har mistet den nå. Nei, jeg har Air meal and meal. Han har offisielt mistet den nå. Hvor skal vi spise i kveld? Nei, jeg har bare bukket noe greit. Ja, det er mille mil. Det er en hemmelighet. Airbnb og Airbnb. Men hvor lenge har vi holdt på nå? Er du så sulten på, er du keen på å stikke? Nei, jeg er bare nysgjerrig. Jeg er nysgjerrig. Står du nede i hjørnet her? Ja. Vi kan jo snakke litt om din legacy da, for det var litt sånn gøy. Vi får jo ikke spilt av noe musikk her. Jeg koser meg, altså. Jeg er bare nysgjerrig. Det er derfor jeg spør. Ok. Vi får jo ikke spilt av noe musikk her. Nei. Det er litt synd, fordi vi kan gjøre det på mobilen, men jeg bare orker ikke den demonetizing-greia som er der ute. Har du lyst til å bytte? Jeg ser du er jævlig ukomfortabel der borte. Jeg skal bytte. Vi gjør det. Jeg ligger jo. Vil du bytte? Nei, men jeg ser at du vil det. Nei, jeg koser du, meg. Du har jo vært helt bleik i nebbet etter jeg har satt deg der borte. Slapp av, jeg koser meg helt fint. Jeg tenkte på den legacyen. Vi var inne på det, det var egentlig det jeg skulle ned på i sted, men så snakket vi oss bort, som den podcasten her har som varemerke at vi skal gjøre. Ja. Men
ettertiden den här över det sånn sån där ska vi säga si, glorifieringen av och ha varit the man då för 20-åringar. Så plantar det sig i ett par årskull efterpå. Och det är lite gøy att se tillbaka på något du som du har en russebuss. Ja. Som har som tog ditt namn. Ja, det var en morsom historie. En väldigt söt historia. Då blev jag väldigt smigrigt, hvis det är lov att säga si det. Det är lov. Det här var ju det året jag skulle bli hjem, 2014. Så ble jeg kontaktet av de omtalte seg som 29 løver fra Nittedal. Som da, og jeg har jo aldri vært russ, så jeg kjenner jo ikke lingoen her. Oppskrytt. Men de skulle da ha en russebuss, og konseptet det var da, som de sa, er det greit at det er deg, Sverre Goldheim? Og jeg ble selvfølgelig smigret og sånn, men på den tiden, 2014, hvor jeg da ikke hadde betalt skatt og moms på 2 år på mitt enkeltmannsforetak, så tenkte jeg liksom, what's in it for me? Og de liksom, hva vil du ha? Så de gjorde det liksom, ja, kan jeg få 50 000 i cash? Så er jeg fornøyd med det. De bare, ja, ja, selvfølgelig. Så da fikk jeg det. De lagde jo, dette er jo ute på YouTube, ja. Russelåter og fullt her. Det å være russ, det er jo... Jeg har aldri skjønt det, kommer aldri til å skjønne det. Da jeg var 18, sluttet på skolen, flyttet til Marbella, gikk rundt i hvit dress, ja, med sånn latino lover og snort av varer. Det var liksom, det var min russetid. Ja. Det å feste i det der søppelsekken i dag, det er jo, altså, jeg kan ikke forstå at det er kult å være på satsebuss og... Nei, og det jeg får vondt av da, når du leser om de historiene med folk som blir fryst ut, og det er så mange aspekter der. Men det er jo vondt, men samtidig sånn, vil du være med på det tullet der? Ja, men det er jo sånn, du har, så for mitt tilfelle, jeg var jo med på en sånn buss, sånn årets buss, lydbuss, pakkegrei, 2001. Og du er jo bare... Jeg likte deg bedre før. Og du er jo bare med den kompisen. Jeg likte deg bedre før, sånn. Da fikk du kamera på da. Men, ja. Jo, men du blir jo bare med den kompisgjengen du har gått på videregående med i 3 år. Ja. Spiller fotball med og sånt. Vi skal russebuss, og så er det 2-3 karer der som skal satsebuss. Da. Det heter jo ikke, det fantes ikke de uttrykkene her. Det var bare sånn, det var jævla mye styr med høyttaler, og det var andre regler. 2001. Ja. Og det, men jeg husker jo at russetida, det kommer nedre, langt ned på nedre halvdelen av mine, skal vi si, høyder i livet da. Altså, det var morsomt interessant, men det var ikke noe sånn store minner. Du flyr rundt og fester i søppelsekker, og enten er rød eller blå. Altså, det er jo den nedre. Det er jo... Men det er litt så samme som der jeg har tenkt på sånne der festivaler hvor man bor i telt, at man frivillig nedgraderer sine standarder og livsstil for... Det er ikke noe for meg, altså. Det er innlysende. Det er rimelig innlysende. Jeg har vært på Palmesus, det er den eneste festivalen jeg har vært på, men da bodde jeg i de øvre etasjer på er det Scandic? Ernst. Vi hadde jo en sånn takeover med Cosmo i 2007, men da var det kartfestivalen, siste år med kart. Du spurte meg, har jeg møtt han fyren her før? Garantert der. Jeg møtte deg for første gang på kart, og da hadde du delt ut noen VIP-billetter til et eller annet. Ja. Du var drita full. Du hadde på noe rosa. Det er alt jeg husker da. Vi sto nede i Voice, nede på gravene, ja, nede i Voice. Martin Årestrup, og har skjalt alt til han. Jeg lurer på om du delte ut noen flyers der, for å komme på Moods of Norway-festen. Nei. Kan det stemme? Jeg har aldri hatt noe med Moods of Norway å gjøre. Vi endte i hvert fall på en Moods of Norway-båt, husker du den på nei, parten? Moods of Norway, det har vært nei. Det har vært nei fra min side. Såpass klasse har du at du har ikke... Jeg har aldri hatt på meg et plagg fra Moods of Norway. Og der vil jeg være beinhard, faktisk. Men kan vi skille mellom å gå med Moods of Norway og gjøre business med Moods of Norway? Er det to forskjellige ting? Ja, det kan du sikkert. Men fra meg så blir det, som Morten Lammel sagt, det blir nei. Men hvorfor ble Moods of Norway så bælharrig og populært? Og det er jo en jævlig bra podcast om det. Jeg tror det er NRK, hele historien, eller et. Ja, det er i hvert fall jeg hørte en lang podcast om hele det eventyret, for det har jo vært et eventyr. Ja. Og jeg har vært på Moods of Norway 17. mai-fest i LA. Ja, fy faen, faktisk. Du var i LA? Det, ja, jeg spiste vafler i LA på 17. mai. Helt heder du. Det var jo da jeg var der etter rehaben. Ja.
Nei, jeg skal ikke si noe. Altså, Moods of Norway, for et eventyr, det de fikk til. Ja. Jeg håper folk, eller du, du, folk, tar dette med en klype salt. Ja. Det er ikke noe, har ikke noen intensjon om å disse de, for det har jo vært en sinnssykt kul historie. Så ta det med en klype salt. Du er så fredsbærende av det, Sverre. Ja, men herregud, jeg har ikke fått det noe selv som Moods of Norway. Så jeg er ikke i posisjon til å slenge noe dritt om de, i det hele tatt. Nei. Så all ære til det. Men den dagen du ser meg med en sånn traktor på dressen, da kan du bare slå meg rett ned. Var det som er fy-fy? Hva med den hesten da? Polo-hesten? Ja, altså en sånn polo-piqué er innenfor Lacoste. Det er jo klasse nå. Ja, ok. Det synes jeg, liksom, ha en kul shorts, en Lacoste-polo, det er jo helt innenfor. Ja. Men det som jeg synes er det kalmeste jeg ser, er det der Balenciaga, Balmain. Altså, det er for mye for meg, altså. Ja. For det, nei, jeg er mer sånn, ikke noe logoer heller enn god skredder og... Nettopp, ja. Men det er mer sexy når logoen ikke er der, men du kan ty til logo hvis nødvendig. Jeg? Ja. Jeg er ikke det helt tatt. Du har aldri med logo. Jeg er ikke noe logoman. Du har ingen klær. Jeg har en Louis Vuitton sånn weekend bag, ikke den jævlig harri brune og beige som alle har. Jeg har en sort den. Går alle norske jenter på vestkanten med Louis Vuitton-bagger? Nei, det må du spørre foreldrene som sponsorer. For de har ikke kjøpt det selv. De har blitt sponsorer. Det er et enormt kjøppress. Jeg har en niese. Shout out til Mia. Verdens beste niese. Hyggelig, Mia. Hun ønsker seg selvfølgelig Louis Vuitton. Spørs om hun hører på den podcasten her. Men det er jo klart at... de får jo med seg ting i ung alder. Jeg har det beste eksempelet der, som jeg synes er ekstremt. Da. Jeg har en venn som jeg snakket med. Mm. Liten champagne-rapp der, før jeg begynner på den historien. Elsker jeg. Han har en datter på, ja, det er 8-9 år. Det var foreldremøte i klassen. Da var det noen jenter som hadde blitt mobba fordi de ikke hadde stringtruse. For det måtte de jo ha, selvfølgelig. Så de var frosset ut av den kule gjengen i klassen, fordi de hadde ikke stringtruser. Da er vi ganske ute å kjøre, synes jeg. Jeg har hørt en lignende historie med sånn jakker på Fornebu og Snarøya her. Ja, det skal liksom være Barbour eller Bellstaff. Ja, ja. Så jeg tror en ordentlig litt sånn... Men vi, ja, nei. Du og jeg er jo like gamle. Ja. Vi skulle ha Levi's, eller Levi's. Ja, det husker jeg. Eller... Diesel. Ja, helt riktig. Det var det eneste kravene vi hadde. Kanskje en replay-skjorte. Så var vi good, vi. I dag er jo ikke det i nærheten. Det er jo liksom mobbe... Det er jo nesten utfrysning og mobbing, hvis du har Levi's eller Diesel i dag. Så shout-out. Hvem skal vi ha i den shout-outen til da? Jeg må bare sende ut en shout-out til alle mine raggas og Bosselini-brødre der ute som måtte gå gjennom barneskolen. Du hadde ikke diesel, mann, Rul. Tenk det. Hadde du ikke diesel? Raggas og Bosselini-brødrene mine på mine barneskolen. Mine tanker går til deg, Wolfgang. Jeg var heldigvis så heldig å ha Levi's og diesel da. Det var noen fikk tak i Levi's, diesel eller Napapiri. Ja. Mamma kjøpte til meg Bosselini og Raggas. En varm shout-out til alle mine Raggas og Bosselini-brødre der ute. Ja, mine varme tanker til dere også. Fra din stol her. Vi har greid oss bra. Men jeg falt for dieselgrepet først, og så Napapiri, og Levi's bukse har jeg vel kjøpt meg først nå i forrige uke, faktisk. Endelig fikk du rolle det. Endelig. Men det er noe som jeg sitter i intervjuestolen her. Ja. Hva slags, hver gang jeg møter deg, eller alle de to gangene siste halvåret i hvert fall, ja, så har du en upåklagelig klesstil. Hva mener du det? Det er veldig hyggelig å gjøre. Jeg er veldig men hva er din, bryr du deg om hva du har på deg? Altså, du har jo strøket skjorta i dag. Det har jeg ikke gjort. Den har jeg ikke strøket. Nei, la meg ta tilbake på forsida. Ikke på armene, ser jeg. På ærmene? Den er ikke strøket. Jeg tenkte sånn at jeg skal ha dressjakka eller blazeren over i dag, så det trenger jeg ikke. For det skjuler den dårlige jobben, ja. Ja, så tenkte jeg sånn, det er et eller annet litt sånn patet,
klassisk podcast rock and roll och lite utstrukket skjorte. Ja. Så han bara det är inte så han ger det fan. Ja. Bittelig fan. 10% fan. Ja. Nej men du Nej, skjortene är det här kastar alla skjortene med nästan och köper ja, nu blir det plugging. Är du klar Henrik? Henrik Skabo, Bygdeallé. Åh ja, där har jag varit och handlat om blazer en gång faktiskt. Ja. Vakke billig. Nej, alltså Henrik spons, er, det var inte sponsor, jag vill gärna bli sponsor. Jag har inte blivit sponsor Henrik och han är bara en jävligt trevlig fyr som hållt till. Nu skänker vi champagne, hvis någon lurer på för det blir ett uppehåll här, men nej han hållt till på paléet och körte liksom lite Oj. Vart jävligt där hvis jag ödla allt det tekniska här på grund av champagnebubblan. Det bordet här är trukket in. Ja, det är inte väldigt dyrt skrivbord här så. Det är du. Ett litet stick till dig där. Det är du. Det är inte mahogny. Det är du och Øde Nerdrum som ska säga si, jag tippar flera har sett det och tänkt det, men det är väl du och Øde Nerdrum som har kommenterat det med rätta att detta här är ju inte ett värdig podcastbord. Detta här är möck. Du vet vad detta är för? Detta här är sponplater från NRK. Alltså det är från NRK. Men klart du rappar mer av det från NRK. NRK har gratis källor. Ja. Detta här är från 2019. Jag skulle starta podcasten billigt. Så stolen är borta, Dan Børge-stolen så kallar den. Det är NRK. Men den stolen lille... där som ingen ser, den är ju retro som fan. Det är som du kan få ja, sålt på film på 20 lapper. Yes, den syns jag är artig. Jag köper den på 20 lapper, det syns sånn. Ja, det ska tas till vurdering. Ja. Men jo, det var det är inte ett pent bord, men det är likadant att det är du och Don Erdrum som har ballen att si det högt för det där detta är direkt möck. Jag vet det, men hvis jeg fått ned et sånt heltre furu valnøtt, et eller annet fanskap her, sånn deilig, mørkt, sexy ja. Bord her, ville det gjort noe med ditt inntrykk av podcasten som gjest? Nei, ikke det helt klart. Litt. Men jeg kan ikke si at nå du skal jo holde på en stund. Når fatteren daver, så skal jeg donere skrivebordet hans. For det kommer jeg til å arbeide. Det skal du få. Ja. Det står ditt navn skrevet på. Det er Art Deco. Det skriker suksess og gamle penger. Så da har man det på, skal jeg se inn i kamera da? Der er det kanskje. Kamera er der? Ja, det du er mist, eller ja, det er der. Det er mitt. Det er viktig å ha en, altså det er jo i hvert fall en bitte liten tam historie bak disse bordene her, det er ikke noe jeg hentet på Finn. Nei. Så det er som vi har stjålet det fra NRK, og så hvis det skulle være sånn at din far donerer bort sitt bord hit, så er det god historie der. Ja, det blir jo da jeg som arver det bordet. Det blir jo selvfølgelig deg. Det skal du få. Da har du free access. Det har du nå altså, vitne på. Er det 250 liter som hører altså, det? Nei, vi er nede i 95 nå faktisk. Jeg har fått meldinger på øret her. Men hvor var vi? Var på et bra spor der før bord. Hva var det vi pratet om? Nå er jeg helt ødelagt her. Det var klær. Klær var det. Henrik. Ja. Han godeste Henrik i Bygdeallia. Henrik Skabo. Er det hashtag spons? Jeg har ikke Skabo. Skabo i Bygdeallia går av seg selv. Er det gamle Gjerts? De har ikke peiling. Jeg vet da faen. Ja. Han holdt i på le før, og da sa han at han var ansatt, det var mye styr. Nå er det liksom selvstendig næringsdrivende. Åpner sjappa klokka 12, stikker en klokka 4, spiser noe mellombar på jobben. Det måtte jeg stramme han litt opp på da, fordi han er jo godt... Altså, Henrik ser veldig bra ut, han som jobber i... Altså, som eier. Jeg tror jeg vet hvem det er. Henrik Skabo. Ja. Han har gått masse nedvekt, superbra form, og har masse bra rutiner, så drev han og kjafset seg på en mellombar midt på dagen, så dette her, det er veldig bra progresjon, men kan jeg gi deg et hint at den mellombaren der, bare kuttet den. Da ble det litt sånn litt rar stemning, men han... Mellommåltider er jo døden. Det er døden. Det har jeg også skjønt. Ja. Jeg tror du bikket før, sånn som vi har. Det er de rutinene som gjør at du klarer å holde vekta. Altså, man trener jo mye. Du er jo helt vild på trening. Helt ok. Det har jeg ikke... Nå sitter jo jeg igjen i intervjuestolen her. Mm-hmm. Hvordan trener du? Skal vi ta den nå? Ja, kjapt.
Jeg kan si hva jeg gjorde i dag, ja. Som var veldig symptomatisk for hvordan jeg trener. Du la ut en video med at du skulle ha podcast med meg mens du tok noen sånn breiale... Hva heter det når du tar... Toast to bar. Ja. Toast to bar. Toast to bar. Toast to bar. Toast. Toast for the bar. Ja, vi skåler for toast to bar. Ja. Det ser veldig enkelt ut. Helt til jeg prøvde min første, det var jævlig tungt. Nå tar jeg 5, jeg skal opp på 10. Ja. Nei, sånn min morning spiller seg ut at jeg våkner opp, at... Jeg har på alarm 06.55, men blir som regel vekt mellom 06 og 06.50 av mine jenter, som sier at når jeg kommer opp og gjør klar skjære brød, sånn at de kan lage matpakken sine, så da legger jeg meg på pilatesmatta akkurat 07.10. Da er det Move in the Call på YouTube. Da er det enten 20 eller 30 minutter med et eller annet program. Mm. Og så er det for jentene går på skolen, og det de går, så er det ut i Tufteparken ved siden av. Og da kjører jeg... Der kom den... Kjør da, Oskar. Der kommer da en runde med litt sånn calisthenics-ting. Sånn, jeg skal jo prøve å ta en slik en muscle-up. Kan jeg bare digresjon? Replikk? Digresjon? Hører du på andre podcaster eller musikk når du trener? Nei. Og i så fall hva? Nei. Se utenfor min egen leilighet. Jeg er ko i den stolen her. Det er her jeg har vært. Jeg skjønner at Jim spurte meg om jeg skulle ha podcast. Det er der du skal være. Men jo tilbake til treninga. Treninga foregår slik at jeg prøver å få... Altså det er et par kompiser som prøver å få til muscle up. Ja. For det som hører på, hva faen er muscle up? Jo, det er en pull up som da fortsetter opp mot himmelen. At ja, det er bare, de der hvor de kaster seg rundt. Nei, du skal så elegant nok skulle bare dra en pull up med hake over. Og så tenkte at du skal dra pikken over stanga, så du fortsetter bare å dra stanga nedover. Ja, den tar jeg 2 stykker. Kødder du to med meg? 2 stykker, Wolfgang. Kødder du med meg? Tar du muscle up? 2 muscle ups. Jesus. Jeg sier det er bevis fra sommeren. Uten sving i kroppen og sånn, eller? Jeg vet akkurat hva du vil. En sånn, og så ned igjen, og så en sånn. Ja, men altså, du gjør noe sånn her, da, men tar du arm, altså, sånn type at du er sånn... Ja, som en jævla turner. Jesus fucking Christ. Kjør da, Romania. Ja, herregud da. Er du på en måte, du er sexet litt år? Ingen kommentar. Jeg ser du prøver deg der, men det blir ingen kommentar fra meg. Vi får ta det på restauranten etterpå, men det mest... Men da, spør tilbake, jeg som sitter i intervjuet, så er du... Veldig gøy at jeg sitter her bare for å snakke om min treningshverdag, altså muscle up, det er noe jeg fantaserer, forestiller meg at jeg skal greie om 150 dager, mm. Og du bare jasser opp 2 på morgenen som skulle vært en runk, liksom. Vi kan ta et sånt bildebevis på det. Det er tufft, ja, vi har en fobi her. Vi gjør det etterpå da. Vi gjør det etterpå. Jeg hadde Harald Eia, vi tok pull-ups etter podcasten han var her. Han tok 10 strake, jeg tok 8. Da var jeg ganske dårlig for meg. Altså. Ja, men hvor mange pull-ups har du? 8? Nei, nå har jeg ikke sjekket, for nå jeg kjører bare L-pull-ups. Ja, hva vil det si? Sånn. Altså du har beina i L. Altså du har beina horisontalt rett foran deg, ja. Og så tar du pull-ups med ikke beina. Ikke i kors altså. Hæ? Ikke i kors. Bare rett ned. Ikke kors. Nei, du har beina altså, i 90 grader i forhold til overkroppen din. Som en ja, L. Ja, sånn ja. Ja. Ja, men du, det du kan jeg altså ta. Sitter. Skal jeg i hvert fall ta 10, ikke tenk på det. Du tar 10 L-pull-ups? Jeg vil anta det. Jesus. Jeg vil anta det. Etter alkohol, det er gøy hvis vi... Og du hørte det først her. Herregud. Men hvordan er sånn, har du... Den skjorta er litt stram. Det er ikke noe sånt, det er en dårlig unnskyldning. Vi måtte filme etterpå da. Filmer vi hverandre. Men jo, toast the bar. Hvordan er du på den da? Er du bra på den, eller? Altså, toast the bar, det var det vi snakket om. Ja, det var det vi begynte. Med den helt opp. Nei, toast the bar, det er at du henger med armene. Åh, ja, sånn ja. Og så tar du strake bein opp mot stanga og ned igjen. Rolig. Her må vi skrive ned. Jeg melder 10 der. Jeg melder 2 av den første på menyen. Hva var det for noe? Og så tar jeg 12-13 sånne med veldig strak rygg. Jeg kjenner jeg blir litt homoerotisk tent når du sier strakrygg og drar frem kassa. Og for de som lurer, så kan du se bilder av meg bare på min Instagram, så ser du at dette stemmer. Hva gjør det? Ok, men hva er det vi melder nå? 13 pull-ups? Vanlige pull-ups, med bein rett ned. Hvis dette er pull-ups, altså chins, så er det 14. Jeg tar et par færre på den siden. Yes. Du vet hva? Jeg har jo nøkkel til sommeren. Som vi skal etterpå. Dette skal vi jo filme etterpå, derfra. Herregud, det er jo enda bedre at vi får filme. Vi tar alt her. Skal vi gjøre det?
Ja, det er klart vi skal det. Men skal vi ikke gå i Tufteparken ved siden av Telenor Arena? Nei, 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 vi tar det inndørs, hvor jeg på hjemmebane. Skal vi gå i bokseren da? Bare sånn der, få... Jeg kan, den skjorta her er for stram, altså. Men vi har klokka nå, den er 4:15, lokal tid. Herregud, er det ikke mer? Vi kan jo ta en liten økt der, og litt kullebad og sånn, før vi går ut etterpå. Jesus fucking Christ. Ja, det der... Vi skal i hvert fall ta den challengen. Det må vi gjøre. Nå merker jeg at vi har kjærlighet. Og da har vi drukket, skal vi nå dra vi på litt her, 4 flasker champagne innen da. Ja, nå har vi, nå runder vi 2, nå har vi drukket en flaske hver snart. Skal vi trene og så spise middag og så tilbake med sommer og etterpå, er det det du sier? Nei, sommer er jo der vi trener, ja. I kjelleren. Ja, det sånn. Og jeg er medlem, ja. Og har unlimited access på alt. Ok, men det du sier da, at du kjører da 14... 12-13 pull-ups i vanlig ja, bredt grep. Der det er du. Yes. Si 12 pull-ups da. Okay. 14 chins. Yes. Det går jeg god for, og det kan du få filme og legge ut. Ja, men det tror jeg på. Ja. Men de andre tingene vi snakker om, toast to bar gjør, ja, og... jeg er ikke noe sånn som kaster meg opp. Det er jeg tar det veldig rolig. Få fram kassa. Det er ikke noe tull det jeg driver med, Wolfgang. Jeg tror det. Jeg ser det for meg. Mm. Jeg ser det for meg. Men for når vi var på toast to bar og eller pull-ups, da var jeg litt mer diffust. Hva var vi landet på der? Ja, nå har du skrevet helt ut. Nå tror jeg vi må gi oss snart. Men, ja. Men trening på alkohol, da, føler du blir litt sånn supermann på det? Det skal sies at jeg aldri prøvd trening på alkohol. Så det du legger ut her, kan hende jeg skryter på meg et par til. Men for lytterne, så tror jeg de blir imponert uansett, hvis jeg tar 1 eller 2 mindre, basert på at de vet at jeg har drukket 1 flaske champagne nå, og kom hit på et par glass. Ja, og har liksom sylta ned helsa di fra du var 16 til 32. Det er også verdt å nevne da. Verdt å nevne? Ja, verdt å nevne, men det er jo ingen som liksom synes, det er det som kommer med handicap i golf, det er ingen som har lyst til å ha det handicapet. Det er bare en... Man vil jo helst være scratch-spiller. Nettopp, så det skal ikke bli brukt mot en, si. Nei. Nei. Da har vi en plan der da. Det blir også, men du sa jo til meg, da vi møttes i sommer sist, så sa du, sommerråd er jo kantina mi da. Ja, altså nå er jo først og fremst våre steder i kantina mi. Men sommerråd har jo blitt det litt sånn, når det er helg, det er klart når du er på Fursuitgruppen sine steder med kunder, mandag til fredag, så er det jo, og i helgene selvfølgelig, så er det jo veldig greit å koble deg litt på privaten og teste nye steder. Og Sommero er jo, det er vår liksom nabolagsrestaurant, det er ikke alle sted. Og Dominic, som også har vært gjest her, som er vår felles venn, tar jo ekstremt godt vare på meg. Så, fenomenal fyr. Fenomenal fyr. Han skal tilbake her en gang. Et forbilde for meg da, det må jeg si. Ja, det er det ja. Ja, ja, absolutt. Det er fartstiden hans. Altså, det er bare, altså, dette her er jo... Shout-out til Dominic. Shout-out til Dominic Gorham. Og han skal komme tilbake her. Vi har snakket om det i 1,5 år, at vi skal snakke om sommer. Men den første episoden, og han tror jeg var gjest, hold dere fast, han var gjest nummer, tror jeg, nummer 8 i podcastene. Det var tidlig, for det er en av de... Jeg har jo hørt sporadisk på podcastene dine. Jeg abonnerer sånn, men jeg hører jo på de temaene jeg liker godt, og de folk jeg kjenner. Yes. Dominic har jeg i hvert fall hørt på. Det var en ganske bra episode, mener jeg. Jeg har snakket om The Thief og Bygge Brand, og, yes. Og han er jo faen meg verdens største legende. Mm. Stilen hans er jo immakulær. Altså, det er riktig ord det, ja. Immakulær? Altså unik? Immakulær? Jeg føler seg at det, kan ikke du google det? Du har telefonen min. Ta på Google. Nei, jeg tør ikke gi meg min telefon. Immakulær? Skal jeg gjette hva det betyr? Du tenker... Jeg mener at det ordet er immakulær. Altså, jeg tror du er nesten på navnet på det du er ute etter, men jeg tror immakulær betyr ikke det ugyldig. Immakulær. Eller at det ikke er mulig å makulere noe. Ødelegge noe. Ja. Immakulering. Han er spent, altså. Immakulær. Ja, her er det mye science fiction som kommer opp når jeg googler. På immakulær på norsk? Immaculate. Ta på norsk, da. Ja, jeg prøvde å google immakulær.
Det kommer ikke mye opp, altså. Immakulær ordbok. Så vi har funnet opp et nytt norsk ord, det du sier? I koineren. Ja, det Nobels fredspris. Potensial i hvert fall. Eller på deg. Det noe koining på gang. Altså, det å koine noe i livet, det jo en suksess. Da har du jo... Immakulær. Altså, det jo ikke noe som heter det. Dette er noe, men altså, impeccable da, for å bruke et bedre ord. Der var det ordet, det var ja, det vi skulle fram til, upåklagelig. Ja, men jeg trodde jeg hadde et impeccable er jo et veldig bra ord, ja. Men jeg tenkte jeg skulle toppe det, men det gikk ikke. Men vi sminker ikke bort dette her nå, dette, så det er så ærlig ja, som vi er. Ja, du skal få den av meg, men immakulær. Ja, vi legger den da. Men vi skal følge opp poenget var at jeg ville gi et kompliment til vår felles venn, Dominic Goran. Ja. Jeg synes vi vil leverte til formål, i hvert fall. Ternekast 2 på den. Nei, fra min det vil jeg ikke side, si. Jeg vil, ja, altså, etter dine standarder, men i podcastens standarder, ja, poenget er at vi vil hylle han. Immakulær, den tror jeg de lærde må ta. Send en mail til DM til Wolf der. Ja, jeg hadde en immakulær kveld i går. Jeg møtte en immakulær person. Nei, ja. Jeg må smake det på den der. Jeg mener at det er liksom, da topper du det. Altså, jeg vil jo bare fremheve noe her. Hvordan var det å møte... Immaculate. Hvordan var det å møte Kronprins Håkon? Ganske immakulært. Ja. Det var toppen av... Er det årets nyår 2023? Usammenlignbart, kanskje det er det som det betyr. Er det årets nyår 2023? Jeg mener at det er det. Du hørte det først her. Det kameraet der da. Du begynner å bli ganske proff nå. Ja, men jeg... Du ser... Men noen gang, fy faen, jeg ble en ny person etter vi bytte plass her. Ja, fytt i helvete, hadde jeg visst det. Igjen, jeg er jo en sånn rastløs person. Jeg har jo litt sånn... Jeg blir jo rastløs. Du gjør det? Ja. Hvor lenge har vi holdt på nå? Jeg vet ikke, hva er det sår her? Se nederst til venstre. Hvor? Rett ved siden av Rec. Rec. Du har fingeren din her nå. Ned, venstre. Ja, to og en halv time. Står respekt av det da. Nå holder det altså. Vi tok jo høyde for å snakke 7 timer, vi kan jo korte litt ned på det. Nei, som jeg sa til deg, jeg kan gi deg 3 kvart. La oss runde av med, vi var inne på russebuss. Ja. Og så digresjonerte vi oss bort fra det. Ja, vi rører oss nå inn i helvete bort. Men du hadde en russebuss som tok ditt navn, ja, du fikk penger for det. Ja. Åh, jeg håpet du hadde glemt den her. Men det som skjedde, jeg fikk jo de 50 lappene. Ja. Og de kalte jo bussen sin Sverre Goldenheim. Det her ligger jo ute på Instagram. Det heter Goldenheim 2014, eller den bussen. Goldenheim 2014, profilen. Dealen var jo at jeg skulle være med å rulle, og så videre. Men jeg dro jo rett på rehab. det første som skjedde var jo at jeg brukte de 50 000 på akkurat det du tror jeg brukte det på, utenomsforskelig ting, for å si det rett ut. Riktig. Nå som jeg er nå før og er voksen. Ja. Men det som gjorde det så søtt da, det var jo at jeg sa til de gutta, eller han bussjefen, faen ass, nå skal jeg på rehab, jeg får jo ikke vært med å rulle, for jeg sjekket under den rehaben, på den rehaben i april. Ja. Og de gutta svarte meg liksom, nei, Sverre, vi backer deg, det viktigste for deg nå, drit i de penger, nå skal du bare bli frisk, du. Og så tar vi opp tråden når du er tilbake, så får vi til noe. Gutta backer ut. Ja, fy faen, da ble jeg rørt. Hadde jeg vært russ, betalt 50 000 til en løk som skulle få hjelp. Og så stiller jeg ikke opp på noe av det jeg har avtalt, og jeg spurte liksom, skal dere ha noen penger tilbake, og det bare nei, nå skal du bare bli frisk der. Shout out til motherfuckings gutta fra Nittedal, Goldenheim 2014 som bussen het. Nei, jeg blir skikkelig rørt og varm innvendig når jeg snakker om det. Jeg ble det kjærlig når jeg sitter her nå. Ja, for det er liksom det jeg ville tenkt. Hadde jeg vært i den andre barn, yes, betalt så mye penger for et produkt som ikke stiller, ja, jeg hadde klikket, men de bare nei, det viktigste nå svaret er at du blir frisk, og så snakkes vi når du kommer hjem. Fy faen for noen legender. Dette er 2013 russen, eller? 2014. Hvis du går på Instagram da, til lytterne der ute, så heter den profilen Goldenheim 2014, så skal du se den jævla bussen. Det er ikke sånn at de har satt seg litt, de har gått all in.
Og det er jo sanger på YouTube. Det er helt sinnssykt. Så det er mine varme hilsener og fra mitt hjerte til gutta på Nittedal-russen 2014, som lagde, skapte den bussen i mitt navn. Jeg er evig takknemlig og veldig ydmyk for at du gjorde det. Og tusen takk. De gutta backer ut, og de er vel 28 de nå, hvis jeg har regnet riktig huet mitt. Ja, så nå... Ute i næringslivet de nå. Nå skal dere få smake på de problemene som voksenfolk har med å gjøre. Men det var sånn der, etter utallige digresjoner her nå, har vi mer, er det mer, er det tomt eller? Det er tomt med champis. Skal vi hente, jeg bare henter en hvitvin. Gjør det. Jeg har mer, jeg har mer. Skal vi ta en tidspause? Det kan ja. Ja, for vi bare går med. Skal vi skåle med den der dårlige hvitvinen da, de skal opp nå da? Det var, hva var det? Det var litt sånn nedtur, eller? Hva synes du om den chardonnayen her? Ja, hvis det er godt, for du har jo hatt gode gjester her som har gitt deg god champagne. Ja. Jeg skal ikke oute leverandørene her, men det er noe chardonnay som... Chardonnay. Men det smakte ikke helt sånn i stil med det vi drakk i forkant, kan vi si trygt. Se på zoom inn på trynet mitt når jeg drikker her. Du må snakke litt høyere. Får lov å spytte på mikrofonen din. Der, men, ja, jeg bare tuller. Den er fin den altså. Det er viktig, ikke sant? Dette her er en livslekse til alle dere unge mennesker ute. Man kan ikke bare surfe på en bølge og nyte det beste i livet. Hvis man ikke opplever det dårligste, så har man ingen referanseverdier. Så man må være nede og kjenne på litt på dritten. Ja. Spise noen street burgers og litt ræva fjordland. Og så vet man hva faktisk, det vil si hva spiser bra mat og fantastisk mat. Man må til med hele spektret. Eller prøv å ikke sove på et par dager, så får du også en hard awakener på søndagen der. Ja. Hva er din go-to til nattmat da? Jeg er kebabmann altså. Mm. Jeg er en kebabmann. Mm-hmm. Det er det. Og der er jeg, det er Bislett kebab. Jeg må si det. Old school. Old school. Jeg kan gi shout-out til Elles kebab i Lillestrøm. Beste kebabene jeg har spist noen gang. Det blir noen shoutouts her. Ja, ja, de vipser jo meg selvfølgelig. Max nevøen min har jo vipsa meg 100 kroner alt han. Hashtags, hva med jeg i faen. Jeg tror det bare enkelt. Nå surrer jeg. Men jo, det var veldig mange fine mentions der, men go to nattmat, kebab. Mitt nattmat er fasting. Ja, nei, altså jeg fungerer jo ikke. Altså min go-to nattmat, det er jo så Brill. Det kan jeg ikke si med en gang. Det er, nei men den angsten da. Altså nå som jeg kaller det, har et normalt forhold til alkohol. Ja. Så jeg blir veldig preget dagen derpå. Gjør du det? Ja, så som når du står opp i morgen, hvordan føles det da? Ikke bra, men jeg er veldig god på det med rutiner da. Jeg kommer meg på gymmen. Ja. Jeg trener ikke beinhardt, men jeg kommer dit. Viktigst det. Altså, i og med at jeg er på sommer, du kaster deg den kulekulpen. Med en gang du ligger der i 3 minutter og går opp, så er du ikke klein lenger. Nei, det er faktisk sant. Det blir ikke noe intervalløkt, det gjør det ikke. Jeg hadde en intervalløkt i dag. Rett i kundelunch, 2 glass vin på tom mage. Det sitter jo mer. Jeg føler jeg har klart meg overraskende bra. Jeg håper ikke jeg har snøvlet for mye. Nei, det her... Jeg synes du leverer klasse her. Ja, det er den vannfaste sminken som redder meg. Det var sminken, champagnen og stolbytte. Jeg vil si stolbytte var jo... Etter stolbytte så følte jeg meg litt mer sånn oppesen. Jeg gjorde det. Da gikk du fra å være... Da sitter jeg ikke i protest. For det er jo det heter når du sitter sånn, så sitter du i protest. Ja, men jeg registrerte at du beskyttet deg selv i starten. Ja. Så jeg visste ikke helt... Jeg tenkte sånn, ok... Dette er litt sånn som på en måte med skirag også, når jeg hadde han her. Jeg brukte en time. Bytta dere plass over? Nei, vi bytta ikke plass, men jeg kjente at han måtte godkjenne meg. Altså han måtte godta meg før vi kom ordentlig i gang. Det tok en halvtime time, og sånn er det med noen gjester. Jeg skjønner det 100%. Men jeg ga deg beste skirag-historien min på takterrassen min. Husker du den da? Skal jeg si nei, og så bare får vi den en gang til da? Ja, du kan få den, og Chirac kan bekrefte den. Det var jo, altså jeg har jo en sånn jævlig dum greie. Når jeg skal holde, refte vi snakket om icebreakers. Ja, stemmer. Når jeg skal holde taler, så, og her er det store falløyde igjen, så sier jo jeg alltid, altså klirreglass og så videre. Skal vi ha en sånn her da? Jeg har ikke noe klirre, men litt sånn, jeg tar ringen. Ja. Ja,
ikke for å skryte, men det er jeg som er Sverre Goldenheim. Og det igjen kan gå begge veier. Stort sett er det mye latter. Men har du krasjet på den, at det har vært helt stille? Ja, det har jeg. Jeg var i bryllupet til presidenten i Baninos i Sarpsborg i 2010. Det er en egen episode, så den tar vi ikke. Da prøvde jeg meg på den. Tough crowd. Tough crowd i Sarpsborg. Motherfucking tough crowd. Men jeg fikk cred i ettertid da. Ja, ja, det tok litt tid før den sank. Men hvor var vi? Ja, nå er jeg god for det. Skirag. Vi er på Skirag. Ja, vi har jo en felles venn. Det blir mye shoutouts i dag. Ja, ja, Joakim Knudsen, vår felles venn. Han hadde jo fortalt Chirac om meg, om måten jeg startet å være tale på. Og dette var, jeg tror det var Sentrum Scene, før Karpe var på spektrumnivå. Mm-hmm. Så kom jo de ut her full av selvtillit, og åpner konserten med, som vår gode venn Sverre Goldenheim pleier å si, ikke for å skryte, men vi er Carpe Diem. Og jeg fikk jo sikkert 100 meldinger fra folk som var der. Bare, hæ? Er du her? Sånn, det er litt sånn du skulle vært her i Soria. Men, ja. Men Chirac kan bekrefte den, for å si det sånn. Det er en sånn tegn i tid at hvis man blir sånn kulturelt name-droppet av artister, eneste jeg har blitt name-droppet er Pim Plåsen, men jeg sikter jo mot noe av de nyere garden her nå. Kanskje det kommer noen name-drops etter hvert. Men du har jo så vidt begynt på karrieren din, det er det som er gøy. Ja, man må sitte tålmodig og vente. Ja. Kan ikke presse frem det greiene der, men du har jo da, du har Karpe på CV'en. Ja, når det gjelder sånn sinnssykt morsom historie, at de går ut på scenen og name-dropper, det er gøy, det må jeg si. Jeg har jo den, jeg har jo også fått en låt oppkalt etter meg fra Tønholding. Yes. Det er jo ganske stas, og det er jo sånn, dette er sånn jeg får høre om i ettertid, før det er stoppet. Ingen som spør meg om det her er greit. Det beste der. Nå er vi i gang. En av de beste historiene jeg har er jo Madcon, som rapper på norsk med Envy. Altså det som er da Nico og Vince. Ja. Og de har en låt som heter Sjokk. Og da jeg er på den rehaben i USA 2014, så er jo Nico og Vince nummer 1 i hele verden med Am I Wrong. Ja. Alle går og nynner på den låta. Og den Sjokk kom ut sommeren før, så sier jeg til de gutta, ja, du vet de gutta her, vet at de har en låt om meg, eller? Alle bare, ja, alt kjeft der, liksom. De hadde fått nok av meg fra før, liksom. Er det noe mer nå? Er det noe mer enn den hashtag-tatueringen og den der dumme regimen din? Så kunne jeg bare, ja. Gikk jeg inn på YouTube da, og viste den der, den låta heter Sjokk, Madcon, featuring Envy. Og igjen, Envy er jo Nico Vince, før det bare ble Nico Vince. Yes. Og da er det noe sånn, i teksten, kommer tidlig ut i sangen, de sier noe sånn som, jeg ordner alt, så er det Goldenheim kontakter, er det New 8 utenfor, så er det vår taxi. Bla, bla, bla. Poenget mitt er, som jeg sa til de gutta, in my country, black people sing about me. Så, det var liksom, kunne ikke bli noe mer pissing enn det. Og jeg hadde det svart på hvitt. Så nei, den er fin. Det er en av de bedre jeg har. Ja. Men nå låste du deg igjen da. Nå er armen tilbake igjen i... Ja, det blir for mye selvskryt her nå. Nei, sånn der, nå har jeg drukket så mye champagne at jeg må passe på magen. Pass på. Men det er beste punchline jeg har, tror jeg. Ja, den der, in my country, black people sing about me. Og den latteren, du kan ikke beskrive hvor høy den var. Det var, husker jeg du sa til meg også. Og det må... Ja, nå er vi jo godt inn på her. Ja. Han ene på den reben. Han er død nå, Harris Whittles. Og dette har vært masse i media, så jeg utleverer han ikke. Rest in peace. Han var jo en av produsentene og hadde skrevet manus på Isbanen da. Han var jo en av de jeg connectet masse med der. Og da han fikk høre den der, så var jo latteren så i taket der. Si sånn. Uffa, det er deilig å ha noen sånne safe bets. Ja, altså den...
Jeg skjønte ikke selv hvor morsomt det var før jeg sa det. Men da har vi Tøyenholding, Nico Vins, Karpe, det flere? Ja, Madcon da, selvfølgelig. Madcon? Det er nok min gode venn Shave shoutout der da, som sto for teksten der, for han kjenner jeg jo veldig godt. Ja, dere er altså venner? Ja, ja, absolutt. Jeg vet ikke om dette utlevering. Jeg tror nok Shave hele setter pris på historien. Da, han har jo vært veldig åpen med mine år som hjemløs og så videre. Ja. Men på den tiden så hadde jo jeg en rimelig ålreit leilighet som jeg bodde i på Frogner, bak Slottet, hvor han alltid var velkommen. Og dette var jo før Madcon var Madcon. Ja. Så han... ja, og da var det... Altså crewet da, det var liksom disse... Det var Vinny, det var Madcon-gutta, og et par andre karakterer som vi ikke behøver å nevne opp i det hele tatt. Altså, Shave og jeg hadde et kjempebra forhold, og han var veldig sånn... Han hadde, som han sa rett ut, jeg har aldri blitt sluppet inn i et hvit manns hjem før. Og i hvert fall ikke i de... ja, under de forholdene som jeg ga han da. Så altså, det er moro. Har han vært gjest der, forresten? Nei. Ja, han kan nok backe, jeg sier bare den gangen han blir gjest her, så kan nok han backe alt jeg sier nå. Gjerne, veldig gjerne for meg. Så jeg føler ikke at jeg sier noe feil her nå. Vi er pals. Jeg arrangerte jo også 40-årsdagen hans på Gamle Lorsen, et av våre steder. Så nei, vi går langt tilbake. Han er jo fra Sør-Afrika, jeg bodde i Sør-Afrika. Det var sånn vi begynte å chatte, rett og slett. Hadde jo Emanuel Kidane hadde jeg som gjest her, ex-manageren til Nico Vins. Det ble også en sånn tidlig sånn der viral greie, fordi han bare snakket ut uten intensjonen fra min side, vil merke. Altså, sånn bare. Men nå skal vi ut og spise. Det skal vi, det blir mye redigeringsjobb her, men det merker ikke lytter noe til, så nå har vi jo kost oss med helt grei chardonnay de siste minuttene her. Helt elendig chardonnay, men god champagne. Heldigvis så drakk jeg god Sancerre før jeg kom hit. Kan ikke treffe på merke på alt, si. Nei, så, kan ikke det. Vi har jo holdt på, nå sitter jo jeg i din posisjon. Vi har holdt på i tre timer. Ja, men det får holde det. Så når vi trekker fra alt her, så blir det vel kanskje 2 timer da. Når du har fått angret deg i morgen med all angsten som dukker på morgen. Ja, trekk tilbake mye. Jeg tror jeg sender deg opptaket når du er høy på deg selv, holdt på å si. Et eller annet sånn, jeg må høre litt med Helene når det passer å sende over fila, og så bare sånn, smakk, send ut. Ja. Så er helvete løs. Jeg skal høre på det her med Helene. Og igjen, jeg vil av... Sånn, kan ikke Helene få lov til å få final cut her da? Som jeg startet podcasten med, å gi deg, Wolfgang, herregud, kompliment. Ja, men jeg takler så ting. Han er så mye kjekkere enn I hadde sett for meg. Ja. Jeg gir meg med å hylle deg. Takk for meg som gjest. Det har vært en glede. I like måte. Og så varmer det mitt hjerte at dere er blitt swingere og kommet ut av det nå. Så sånn der, det synes jeg er kjempehyggelig. Så det kan jo bli en trivelig kveld her. Den blir kutta. Så det må jeg bare hilse tilbake igjen. Men du... Takk for skålen og praten, og jeg føler her var sånn, dette var part one. Ja, part two kan jeg si. Det er noe fatterne der, va? Da kommer jeg tilbake og forteller om alt. For da, altså, det holder det deg igjen, altså faren din? Jeg fleiper jo nå. Respekt for faren din. Det som jeg har som en, jeg har jo veldig galgenhumor, det har fatterne også, men det var jo noen år der hvor jeg ikke var arving, men det er jævlig deilig å være det igjen. Men, det håper vi kan beholde i den her ja, men nei, jeg skal ikke røde jeg håper lytterne skjønner at jeg kødder fælt her nå. Ok, det var satire, men de ironi der, de og... historiene jeg ga til deg på takterrassen, det kommer når han er dev, så gi det, jeg blir fort 10 år da, kommer tilbake om 10 år jeg. Men du vet, det er et vennskap som skal spire og gro. Det er litt sånn som det beste ting i livet, det skjer ikke på et one night stand eller en liten høstferie. Det skjer over lengre tid. Det spirer og gror. Det er tillit som bygges, stein for stein. Og det er ikke noe du bare kan ejakulere over et brøst i løpet av en søndagsmorgen. Dette her er noe som må bygges ordentlig. Immaculate. Immaculate. Vi skal immakulere dette forholdet her sønder og sammen.
Vi gir oss på det, tror jeg. Det jeg som sitter i stolen her. Jeg tror vi gir oss på Macleod. Ja. La oss avslutte på en high note. Nå skal du få siste ord her. Du skal få lov til å presentere podcastens sponsor, Comfyballs. Skal jeg det? Ja. Ok. Denne episoden med Sverre Goldenheim er sponset av Comfyballs. Mhm. Selv ble jeg sponset av Comfyballs i 2010. Skryt. På den tiden gikk jeg skryt. Gikk jeg kommando. Så jeg brukte ikke Comfyballs, men det var veldig cred å ha det i skapet mitt. Og jeg ga det bort gjester som trengte truser. Ja. Igjen. Dagens episode er sponset av Comfyballs. Så det er bare dette er på en måte det nærmeste jeg kommer til å høre, men det er den eneste muligheten til å få vite litt om intimlivet til mine gjester. Så dette her, så når du spør noe, da snøvler jeg som et uvær, merker jeg. Da er det full magaluffe stemning her, men altså, da kan du bare avslutte med hva bruker Helene og Sverre Goldenheim i Comfyballs trusse? For vi har dametrusser her også. Vi har Comfy, vi har Comfyballs. Jeg er small, Helene er ekstra small. Nei, du er ikke small. Jeg liker at godteposen syns. Og Helene er small. Så dobbelt small da. Ekstra small da. Ok, nå må vi grave dypt deg. Jeg tror ikke jeg har noen small boxere, men det finner vi ut av. Du, tusen takk for praten, Sverre. Nå skal vi ut og spise biff. Vi skal spise biff som inn i helvete. Proteinintak. Takk for at jeg fikk komme. Det skulle bare mangle. Det er pleasure hos all mine, og hos alle de som hører på, og bli med helt til the bitter end. Ja, ja, bare stikk og ta deg en håndjobb, holdt jeg på å si. Ta en jag... Nei, hva skal jeg si? Nå begynner det å bli ufin her. Så, skal jeg bare si takk, ja. Takk for lyttingen, alle sammen. Jeg slenger inn takk, ja. Tusen takk for at jeg fikk være her.